Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yay. Vi er i Oslo, og det regnet bare høljer ned i dag. Ja. Men det gjør jo ingenting når man har fått besøk av en skikkelig solstråle i studio. Nei, det var hyggelig. Vi har hatt besøk av nok en kvinnelig kjendis. My boobs are okay. Og den personen vi har hatt besøk av i dag er ingen ringere enn Lene Alexandra Øyen. Yeah. Mange kjenner hun kanskje fra Robinson-ekspedisjonen på TV3 i 2004, men hun har også vært musiker med singeren My Boobs Are Okay. Yeah. Hun har spilt på VG-lista topp 20. Hun var også med på Melodi Grand Prix, faktisk. Stemmer. Hun har gitt ut 3 musikkalbum. Hun vant Skal vi danse i 2008. Hun dro til USA og vant konkurranse. Hun vant faktisk en fitnesskonkurranse i USA også. Mm. En konkurranse som heter Ironman Fit Expo. Ja. Hun har vært skuespiller, men hun driver nå et firma som heter LA Lifestyle, som også går veldig bra. Ja. Hun har 10 mennesker under seg der som jobber med å skreddesy kosthold og treningsprogrammer til mennesker som vil lykkes med treninga si og gjøre en livsstilsendring. Ja, altså, har du problemer med i matveien, trening, da må du ta kontakt med LA Lifestyle. Det, ja. Altså, det er helt rått. De motiverer folk, sender folk på treningsturer, og ja, de gjør egentlig alt for å få kundene sine til å lykkes. Ja, absolutt. Så, og vi har pratet en, faktisk 2 timer med Lene Alexandra. Ja, det var veldig motiverende å snakke med Lene. Ja, for hun har jo til tider også, i likhet med oss, blitt skikkelig svartmalt i media. Ja. Hun har blitt stemplet som en skikkelig dum, blond bimbo til tider. Ja. Men jeg vil jo påstå at hun de siste årene har virkelig vist at hun er absolutt ikke dum. Hun gjør det knallbra på businessfronten. Ja. Ja, det, og det får du også høre her. Det er en dame som har mye mellom ørene og har mye fornuftig å si. En inspirerende historie. Absolutt, Lena er en helt rå dame. Ja, den historien skal dere få høre nå, men først litt grann om sponsorene våre. For vi er sponset av Drøbak Parkettsliperi. Du riper, vi sliper. Du finner dem på Google, du finner dem på Facebook. De sliper i Østfold, Oslo, Akershus, altså Vestfold, overalt. Vestfold, you name it. Østlandet, ta kontakt. Vi er også sponset av advokatfirma Høyvang i Sandefjord. De kan også hjelpe deg uansett så lenge du befinner deg i Østlandsområdet. Så hvis du har problemer i en barnefordelingssak eller whatever, ta kontakt med dem, og dem kan hjelpe deg. Absolutt, og du, hvis du har ødelagt telefonen din, ta kontakt med Knust Eple. Og de vil hjelpe deg å få byttet skjerm eller vannskader eller hva enn det skulle være. Yes, knusteple.no. Da kjører vi i gang. Yay! Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Oh yes. Tusen takk. I dag så har vi med oss enda en kvinnelig gjest. Og merkelig nok så er det de kvinnelige gjestene som har de høyeste lyttertallene her hos oss på Mannegruppa Ottar podcast. Hei. Men uansett, velkommen til oss, Lene Alexandra. Tusen takk. Ja, vi har jo gjort litt research på deg, selv om vi ikke egentlig hadde trengt det. For du er jo en person som stadig er i media. Og stadig av forskjellige grunner, egentlig. Mm. For det begynte vel kanskje med Robinson, var det da det tok av? Ja, det var vel kanskje da jeg havnet i medias søkelys. Nei, det tok av med Robbie Williams. Nei, gjorde det? Var ikke det etter det? Nei, det var etter det, Aron. Ja, fordi at Robinson var først, fordi at Christer Falk, han overtalte meg til å delta på det. Fordi at jeg hadde jo en drøm om å bli artist. Ja. Og så var jo han drev jo plateselskap. Stemmer det. Og så sa han til meg at hvis du bare blir med på Robinson, for han ønsket å ha en sånn Robinson babe, ikke sant? Ah. Og det var jo på den tiden hvor jeg hadde veldig store silikonpupper. Det husker jeg. Jeg likte å sole meg toppløs og vise meg frem og sånn. Mm. Og så sa han liksom at ja, ok, hvis du bare er med på Robinson-ekspedisjonen,
og vi sørger for å få masse oppmerksomhet, og du gjør masse kleine ting, så kan det kanskje gi deg mulighet for en platekontrakt senere. Og samtidig kan du kanskje lære noe og utvikle deg. Så jeg tenkte at, ja, greit, tror jeg kaster meg ut I det her da. Så det var jo egentlig starten, og I og med at jeg, det var jo egentlig ikke lov til å sole seg toppløs heller på TV3, for det var litt sånne strenge grenser, men I hvert fall så jeg ble klippet bort en del altså. Ja. Men det gjorde jo at vi fikk en del oppslag, og I tillegg så hadde jo Christer 100 forskjellige sånne mediastunts og ting og tang som jeg skulle være med på da. Mm. Så jeg ble jo en sånn promo-bunny for både han og TV3, og da var det I gang. Han god med media, han der, altså. Han det. Han vet veldig godt hva han driver med. Det var CC Records, det var ikke det? C plus C Records, ja. Det Christer og Christer, eller hva var det? Ja, si det, det har jeg ikke aldri tenkt på, dem, men Christer og Frode heter det jo egentlig, så ja, det jo ikke helt logisk, ja, kanskje. Hvor den siste, hva den siste scenen? Vi må rett og slett ha Christer inn her for å få det forklart. Han stiller nok helt sikkert på det. Ja, vi skal ta kontakt med han også, tror jeg. Spennende, spennende kar, da. Absolutt, clean gæren. Ja, han var jo med på Robinson, han også. Ja, han vant vel. Han vant hele greia, og da gjorde han først en sånn super kontroversiell figur som helt på slutten egentlig bare viste seg å være en kar med et svært hjerte og Norge elsket han helt til de begynte kanskje å hate han igjen. Han var programmedlem hvor mange år var det? Ja, I mange år. Han gjorde en sykt bra jobb også. Var han programleder når du var på, eller? Ja, han Stemmer var det? Programleder når jeg var med. Ja, han gjorde en veldig bra jobb som programleder. Absolutt. Så det en kar som han egentlig lykkes med veldig mye. Ja, han veldig flink på å prate for seg og overtale folk. Ja, han Han overtalte deg I hvert fall. Ja, flere ganger. Jeg har lært mye av han. Ja, han overtalte jo vel deg til å være med på Robinson, men han har vel kanskje hatt sin rolle når det gjelder for eksempel titelvalg på singler også, tror du ikke det? Sånn som jeg tenker på My Boobs Are Okay for eksempel. Ja. Var det din eller hans idé, den titelen? Det var faktisk ingen av oss. Hvordan det den titelen? Nei, vi, altså, Christer laget jo egentlig story på det, som var sånn at vi hadde spilt lingerie football, og så hadde jeg slått puppen min, og så hadde noen spurt, går det bra? Ja, my boobs are okay. Så det var sånn, hey, what a story! Men sannheten var vel egentlig det at han ene produsenten, som var skikkelig sånn, hva skal man kalle det? De kaller det vel kredd, kreddartist liksom, som lagde elektromusikk. Han hadde bare sagt at han syntes at jeg hadde så fine brød. Så da, hvorfor ikke bare gi ut en låt som heter My Boobs Are Okay? Den tok jo av også, gjorde den ikke det? Jeg mener jeg hørte den overalt. Den tok helt av. Den gjorde jo faktisk det. Over hele Norge. Ikke bare Norge. Nei. I flere andre land var det jo hits, og jeg turnerte I Norge og utlandet. Opptrådde på stor TV-show I Holland, hvor Pink og Madonna hadde gjestet før meg. Og vi vant pris og beste video I Sverige på mobiloperatøren 3, hvor vi vant over Beyoncé og Shakira. Ja, det magisk. Så jeg opptrådde jo på VG-lista topp 20 foran 100 av folk. Stemmer det. Det husker jeg. Jeg så den var overalt. Da, men ble det gullplate eller, på den? Du, det jeg litt usikker på. Jeg tror ikke det, altså. Men det tok jo helt av og skapte mye oppmerksomhet. Mm. Og jeg fikk oppleve masse kule ting. Og jeg lærte veldig, veldig mye. Da. Og jeg lærte jo fremfor alt at det noe I Norge som heter janteloven. Det det, absolutt. Jeg hadde ikke skjønt det jeg, før jeg sto på VG-lista topp 20 med superkort skjørt og store stilkonfer for å sang med Boobs Are Okay, liksom. Bare sånn. Jeg trodde liksom det var... Jeg hadde jo sett mye på MTV da jeg var liten, så jeg trodde det var litt sånn som på... I Amerika, jeg trodde det var sånn det var å være artist, da, men jeg skjønte jo det etter hvert at det var ikke helt sånn, da. Men på en måte, hvis du ser på det på en annen måte, da, så det ikke sikkert du hadde vært like langt som artist hvis du hadde bare stått der I bunad og... Du skjønner hva jeg mener. Da hadde du vært som alle andre. Ja, det hadde vært litt kjedelig. Ja, det hadde vært veldig kjedelig, og det jo derfor du fremdeles altså, når du sier Lena Alexandra, eller man sier det navnet, så tenker jo alle automatisk på deg. Og det jo på grunn av alt du toucher, du gjør jo det 100%. Takk. Ja. Det vel ingenting du gjør som halvhjerta, det det? På godt og vondt så jeg nok litt sånn enten eller, all in. Det har vist seg en del ganger nå, så jeg begynner å bli ganske vant til det. Ja, som du har jo vært med på Melodi Grand Prix, du har 3 album, du har vunnet Skal vi danse?
Bare det i seg selv er jo ganske, ganske stort, spør meg. Jeg hadde jo ikke kunnet trinn. Jeg hadde jo aldri kunnet gjort noe sånt nå. Og så i tillegg så har du et firma nå som heter LA Lifestyle, som går ganske bra. Du har vunnet førsteplass i Ironman Fit Expo. Det er jo en ganske solid smørbrødliste av, ikke bare at du har gjort én ting, men du har liksom gjort det best i omtrent alt du har drivet med. Altså, jeg husker Lene for mange år tilbake, og etter den tiden så Lene har jo bare skutt i været hele tiden. Altså, Lene var kjempebra før i tiden også, det var ikke det, men altså, hva hun har klart å få til på de årene som har vært nå, det er helt rått, Lene. Du er jo helt rå, dame. Men jeg tenker på en hverdag for deg. Du jobber jo så hardt med alt, det skjønner man jo, for hvis ikke så hadde du ikke hatt sånne resultater. Nei. Hvordan ser en hverdag ut hos Lena Alexandra i dag? For å være helt ærlig, så er jeg ikke så veldig glad i hverdager. Jeg vil egentlig at hver dag skal være en fest, til noens store fortvilelse. Sånn at jeg liker egentlig at alle dager er forskjellige. Det eneste jeg egentlig har rutiner på, det er søvn, mat og trening. Ja. Og så er det jo å få jobben gjort, da. Og da er det jo stort sett for meg å ha fokus på målet, og så delegerer jeg det som skal delegeres. Men jobben, hva er det den, hva ja, gjør i dag, du i dag egentlig? Gud, jeg har jo gjort så ekstremt mye, og det har jo skjedd så mange ting på så kort tid. Altså, for 2 år siden, eller jeg endret jo egentlig fra modell og artist i 2008, og det er nå 10 år siden. Og så begynte jeg som personlig trener i 2011, videre som mentaltrener, ga ut boken Bra nok, skrev den, ble forfatter. Og så gikk jeg videre leder- og coachingutdannelse, DNCF-sertifisert coach. Og så har jeg jo ledet masse treningsreiser. Det var vel høsten 2016 at jeg gikk all in med LA Lifestyle og startet selskapet. Og det tok jo helt av, spesielt etter at jeg kastet meg ut i den konkurransen i Los Angeles, for jeg følte at da jeg var 35, så var det litt sånn, 35? Ja, jeg må liksom ha noe mer action, jeg må oppleve noe mer, jeg er ikke... Du er ikke ferdig enda. Nei, ikke det hele tatt. Jeg må ha adrenalin og spenning da. Og så tenkte jeg at, herregud, eller lifestyle, hva jeg står for, hva vil jeg formidle, hva vil jeg si? Jo, det som er utrolig viktig for meg, det er jo at mennesker gjør akkurat det de har lyst til, for vi skal jo dø allikevel. Og det er jo viktig å leve det livet man ønsker å leve. Og jeg kom på at, fader, jeg har lyst til å stille i fitness, jeg har lyst til å lære enda mer, og kunne bli en enda bedre coach, og presse grensene til det ytterste. 35 år, toppidrettsutøver. Hvorfor ikke? Ja. Jeg gikk rett inn på internett og bare fant en konkurranse. Og det føltes helt riktig da, 35 år gammel, å stille en konkurranse i bling bikini i Los Angeles. Ja. Og gikk bare all in, hentet inn ressurser og coacher og lærte meg det jeg trengte å lære meg, for å lære mest mulig på kortest mulig tid. Og det er jo sånn jeg lærer best, ved å bare gjøre og også modulere andre, henge med mennesker som kan det bedre enn meg. Så jeg hang jo nesten bare sammen med toppidrettsutøvere og sånne ting, som var tidligere verdensmester og alt mulig. Og ja, det var ikke så jævlig lenge jeg gikk på den dietten, og så... Det gikk bare så greit. Det falt veldig naturlig for meg. Du er jo vant til å jobbe hardt, og det er jo, diet er jo mye å jobbe hardt. Jobbe imot, hva skal jeg si, fristelser. Den første dieten var faktisk lett. Ok, altså det var... Kanskje litt kvalmt å si. Ja. Jeg vil jo si at dieten jeg har gått på etterpå har jo ikke vært like lett. Nei. Men det var liksom noe med den første dieten. Det er noe helt magisk over det, altså. Ja. Altså du bare ser alle blodårene bare piple fram. Ja, jeg er litt enig i det. Jeg husker min første ordentlig diet. Da jeg husker jeg drev jo før, jeg skulle jo liksom bli bodybuilder en stund, ja. Alle skulle jo det på 2000-tallet, okay. Som var menn, skulle vi ikke det, Aron? Nei, jeg skulle slå folk i huet og sånn. Ja, nei, jeg skulle liksom bli bodybuilder, men jeg hadde så små bein, og jeg har jo det enda, så det ble aldri noen bodybuilder av meg. Men jeg husker jeg følte veldig med jeg, på bikini-fitness og på fitness og bodybuilding og alt som var, da. Men det ble heldigvis ikke, det var ikke den veien jeg valgte å gå, men jeg fikk i hvert fall testet meg litt på dietfronten da. Men da husker jeg fant ut at man kunne faktisk få sixpack på ganske kort tid. Det er jo på kjøkkenet sixpacken lages. Alt er jo mulig, men spørsmålet er jo bare hvor mye du vil det. Og så er det spørsmålet om det er sunt eller ikke, da, prestasjon eller ikke. Og det var vel det egentlig jeg fant ut etter hvert. Vi hadde jo kjempemange som vi coachet og hjalp på stille i fitness. Vi hadde jo også utøvere på landslaget, og det gikk veldig fint. Og vi hadde et eget akademi, bikini-akademi, og...
det var jo kjempemange som hadde lyst til å stille, og vi jobber jo hele tiden med webcoaching og jobber med å skreddersy planer, så det det vi gjør da, det det vi best på. Vi har jo kunder fra 18 til 60 over hele Norges land. Så dere har alt fra konkurrerende bikini-fitness-utøvere til bare mennesker som vil komme i sitt livsform? Ja, mannfolk som overvektig eller hva som helst. Det vi hjelper alle som trenger å bli den sterkeste utgaven av seg selv. Det vi bare digger jo å se mennesker vokse og utvikle seg. Det det vi virkelig brenner for. Ja. Ingenting som bedre enn å se det, altså. Nei, det jeg litt enig i. Jeg har sett noen sånne før- og etterbilder på siden din. Det ganske rått å se. Det så kult. Det my kind of drug, altså. Ja, du ser liksom en kar som har sittet i sofaen lenge, og så plutselig så bare ser at han har den kroppen. Så sitter jeg som idrettsutøver og tenker, faen. Du, han har faen meg bedre sixpack enn meg akkurat. Ja, men det Tror jeg ringer Lene. Da får du fikse det. Har støtt, da. Det er veldig kult, men hva skal jeg si? Det å være toppidrettsutøver og gründe selskap som eksploderer samtidig, det var litt mye. Så jeg ærlig, kjenner jeg litt ferdig med å være toppidrettsutøver nå. I tillegg så var det veldig sånn, skal jo ha kalorier for å virke optimalt. Og når du på 1000 om dagen, jeg vet ikke hvor langt du har gått ned på kaloriene, men 1240 på det laveste. Ikke sant? Det jo under hva hjernen skal ha for å funke optimalt. Du er ikke den optimalt. Beste lederen da. Nei, litt grumpy. Jeg vet ikke hvor grumpy du blir på 1200 kalorier, men jeg vil si at jeg var veldig egoistisk og selvopptatt, og det må man jo være for å prestere på et så høyt nivå. Og jeg kjenner det jo nå, når jeg er ute av den prestasjonsbobla, at jeg er en bedre leder og en bedre venninne, en bedre partner, bedre alt mulig. Fordi at man har vært igjennom det igjen. Ja, både det, men også fordi at jeg spiser mat. Det rart hvor lykkelig man blir av mat. Ja, herregud, altså jeg jo så matrakk, jeg bare elsker mat og sånn. Og det ingenting som bedre enn å spise en saftig, deilig hamburger med søt potato fries, liksom. Åh, det litt sant, digg. Jeg tenker bare, skal jeg gå og lage noe mat, så jeg skal stikke på mackeren, for de har søt potato fries. Har du det på mackeren nå? Ja. Du kødder. Nei, men jeg må gå på døgnvil, for jeg synes det litt mer sånn. Ja, jeg pleier dritmatt på søndagen, sånn, for eksempel sånn i kveld, så er det rett bort der ferdig med det. Liksom. Lettvint, liksom, keep it simple. Ja, jeg liker det. Jeg så dårlig på å lage mat, altså, nå har jeg vært single lenge, så det går i brødskiver eller knekkebrød, eller så er det, det hadde vært veldig dårlig sånn da. Ja, men det funker i forhold til målene dine, i forhold til treningen også. Ja, altså, hvis jeg skal ha en middag, så du får nok næring da. Ja, jeg føler det, for jeg spiser jo nok, egentlig, men det går i knekk. Brød, da. Så det jeg spiser jo ikke så mye dritt sånn sett. Men så kan jeg lage deg en sånn deilig proteinpannekaker eller smoothies eller pannekaker. Det jo så lett og gøy og digg. Ja, jeg spiser ikke brød i det hele tatt, jeg. Nei, jeg føler jeg bare blir bloata og oppblåst og jævlig. Nei, det har blitt noen. Hvordan har du skrudd sammen så kan spise det eller sånn? Nei, det har blitt noen tunge stunder og så klør meg hodet, bare faen skal jeg spise for noe, faen. Nei. Nei, det blir noen knekkebrød i dag også. Du får gå inn på LA Lifestyle Food og hente noen inspirasjon der. Vi har noen lette, digge, sunne måltider. Ja, det har blitt noen salater og sånn, men det gjerne lunsjen på jobben og sånn. Nei, jeg steker hver eneste dag. Så står jeg opp tidlig om morgenen, så steker jeg det jeg skal til lunsj. Jeg kan ikke gå bare og kjøpe et eller annet dritt. Jeg har fast slutt. Så du lager det fra bunnen av det? Ja, ikke akkurat fra bunnen, men jeg har mye omeletter da. Åja, så deilig. Ja, og da er det sånn litt avhengig av når på året det er, så kommer det an på hva jeg putter opp i det. Men jeg står og kapper grønnsaker og kjøtt og alt, og den blir nesten som en pizza noen ganger, og andre ganger så er den veldig rein. Da. Nå på sommeren så er den egentlig ganske clean. Okay. Og så lager jeg til meg og samboeren min, og da holder jeg liksom litt sånn, og så gjør vi det samme til middag. Vi er veldig nøye med en kosthold da. Men det er jo på grunn av at det gjør at jeg føler meg mye bedre da. Enig. Og ikke bare sånn at jeg føler meg bedre med hvordan jeg ser ut, men jeg føler at Nei, men det er greit å være opptatt av å se bra ut da. Ja, fordi de fleste er jo det. Ja, og så begynner vi å bli voksne også, ikke sant? Alle mann, og det er liksom viktig. Og så hvis du ikke tenker på det, så er det så fort gjort, og du ser ut som du er 60 i kroppen. Og altså når jeg står opp, så er det sånn, ok, skal jeg ha frokost? Eller faen, ok, det greier jeg ikke. Jeg må på smoothie exchange. Ferdig med det. Elsker smoothie exchange, det er det beste. Nei, jeg lager frokost meg i 10 år, og det er et fantastisk. Ja. Jeg synes det er så herk å drive og lage den maten. Havregryn og protein shake. Ja, havregryn og putte noe vann oppi der med banan og bringebærsyltetøy med mindre sukker oppi, det funker. Men det er veldig lett å ta for eksempel havregryn, egg, kardemomme og en halv banan, og smelte det sammen og slenge i panna.
Digg pannekaker ja. Og så tar du litt pianesmør og bringebær på ja. Tror du vi kjører en sånn kjøkkenpodcast med ja. Ja, jeg tror vi må ha det sånn How to eat fit and happy ja, radiodokumentar fra kjøkken ja, liksom. Inspirasjon ja, ja, men det ikke Gud. Dumt det altså. Man må jo kose seg litt altså, jeg mener, først og fremst så tenker jeg jo at mat er fuel for at du skal fungere ikke ja. Sant? Men det ok at det litt digg også. Ja. Sånn at liksom, hverdagen clean, men så det ingenting som bedre når du kan ha en refeed da, og slenge inn en hamburger. Ja, jeg helt enig. For det jo noe med det også. Jeg litt for den der gammeldagse sånn lørdagsgodis. Ja. Ja, jeg har det. Jeg la på meg 4 kilo i går. Gjorde du det? Ja, 4 kilo. Hvordan greide du det? Nei, bare refeeda hele dagen fra morgen til kveld. Oi, men wow. Hvilke klokkeslett startet du? Nei, fra jeg sto opp egentlig, så bare da tenker jeg, når jeg har sånn refeed-dag da, ja, jeg har veldig clean diet fra hvertfall mandag til fredag. Ja, digg. Og noen ganger, på nå den her dag, så begynte jeg faktisk å karbe på fredagen på grunn av jeg skulle ut med jobben. Ja, ikke sant? Så det ble veldig lang, det ble 48 timer med karbohydrater, og det jo de 4 kiloene da. Ja, ja. Men det nok mye væske. Det mye væske ja, når du karber opp. Det går jo fra å se ut som en gresk gud på fredagen til å se ut som... Så du så ut som en gresk gud på fredagen? Jeg følte det selv. Hvis jeg hadde flekket meg da, hadde vært jævla stolt. Så som fleksnes på søndag. Ja, men sånn, på søndagen så følte jeg meg som naboen liksom, og på fredag så følte jeg som en gresk gud, så det er veldig kort mellom hvordan jeg føler meg. Det men, jo nesten litt sånn feminist. Jeg er litt feminin, jeg altså. Ja, men du, det faktisk innenfor, fordi at vi har jo begge de maskuline og feminine ja. Sider i oss da, og jeg, min hovedkraft jo maskulin. Det litt spennende. Jeg litt feminin, jeg, kanskje da. Ja. Nå har vi avslørt det her. Ja, så da er vel sikkert samboeren din litt maskulin da. Vet du hva, det jo faktisk. Ja, for da det match, skjønner du. Hun mannen i forholdet, det har jeg sagt mange ganger her på podcasten også. Det jeg som står på kjøkkenet liksom, og ja, hun står ute og kløpper gress og sånn. Ja, det sant? Ja, det sant. Hun måker noen ganger snø, og så vinker jeg fra vinduet, ja. Da føler jeg meg veldig lite men det jo så supert, for det trenger jo ikke å være stereotype, det trenger jo ikke å være, for vi så drittlei det der, liksom at det skal være en sånn A4-boks, hvor man skal passe inn, jeg har aldri passet inn i denne boksen, jeg. Nei, jeg har prøvd heller. Flere ganger, men fader har jeg lyst til å ta liv av meg, liksom. Nei, det sånn, vi er jo en skikkelig A4-familie hjemme hos meg, hvor at vi har barn og alt mulig, men rollene er veldig sånn, altså jeg er profesjonell MMA-utøver, akkurat som Aaron er. Kult. Så vi reiser jo rundt og slåss, og jeg reiser rundt og coacher andre som slåss, og det er mye slåssing og mye maskulinitet. Men da får du jo utløp for maskuliniteten. Da får jeg utløp for det, og da kan jeg gå hjem på kjøkkenet og stå og høre på Celine Dion mens jeg steker i vafler, eller ikke vafler da, men du skjønner hva jeg mener. Celine Dion, faktisk. Jeg liker den kontrasten da. Det jo det som skikkelig. Det lenge siden jeg har hørt på Celine Dion nå, men det kan skje. The power of love. Ja, vet du hva, kan den er veldig bra. Kan du ta en strofe, eller? Nå husker jeg. I can wake up in the morning. Jeg var inne på teksten her. Var det var du er nok litt bedre med til å synge, tror jeg. Altså. Mm. Men ja, nei, men jeg har hørt mye på Celine Dion. Ja, jeg synes du er flink, ja. Altså. Du var litt overrasket av ja, det her. Ja, nå har jeg ødelagt hele mannen. Men du har vel dine følsomme sider nå. Ja, det er viktig. Å ta vare det er jo sine... ingenting som er bedre enn en skikkelig badass mann som kan vise følelser ja. Det er jo skikkelig mannfolk jeg er litt okay. dårlig på å vise følelser sånn, og jeg er litt dårlig på å grine og sånn, til filmer og sånn men, ok, men, det fikser du ikke nei, altså, nei. Jeg prøver noen ganger å få det til men jeg bare, det går ikke der er jeg litt annerledes ja, Aron er litt mer feelings jeg knekker sammen som Aron har felt noen tårer her på podcasten ja, nei, altså, jeg ja. Ja, vær så god tusen takk skal du ha ja, det er noen ganger så er det litt vanskelig å holde litt sånn følelser tilbake og sånn du ja. Kjenner for sånn bra. Klump inni seg og du bare får sånn medfølelse for et eller annet som på TV en gammel dame, en ung kar, et eller annet en undisabled dude, et eller annet sånt ja. da knekker jeg sammen dritlett så precis som det har vært en god del alene stunder her, som ingen andre skal si, for å si det sånn. Det har vært mye TV. Det er for lite følelse, føler jeg, i dagens samfunn, hvor det er bare prestasjon, prestasjon, prestasjon. Og jeg selv skrudde jo av følelsene mine i 2 år for å prestere. Ja. Så jeg tenker at
litt mer følelser og litt mer sårbarhet, synes jeg, ja. Egentlig. Men kanskje, det kanskje greit å skru av følelsene sine en liten periode også. Jeg har gjort det, jeg også. Men ja. Du må nesten for å prestere på et høyt. Ja, i hvert fall hvis du skal gjøre et eller annet, enten om det jobb, eller om det sport, eller whatever, så, og du må ha tunnelfokus. Du må være selvsentrert, for hvis ikke, så blir, du kommer ikke til å vinne den konkurransen om du ikke selvsentrert. Om du hjelper naboen med å kleppe gress, og om du skal lage vafler til alle i familien, du kommer ikke til å vinne en dritt. Du må noen ganger tenke på deg selv. Men når du ferdig, da kan du tenke på andre igjen da. Men da det jo veldig deilig å gjøre det da. Da det veldig deilig å tenke på andre og ta de vaflene med naboen som du ikke tok, du skjønner hva jeg mener? Ja, ja, absolutt. Og da innser du hvor mye du savnet akkurat det, altså det sosiale, maten, de gode samtalene, det nære og kjære da. Ja, det akkurat det, og de glemmer man veldig ofte. Ja, man tar det litt for gitt. Ja, man gjør det. Hver gang jeg ferdig med en kamp, så tenker jeg, faen ass, nå skal jeg hjemme og henge med unga mine og sånn, og da kan det, da når jeg ferdig med en kamp, da jeg litt emotional faktisk, jeg må innrømme det. Det er ikke så rart. Nei, når jeg tar den dusjen etterpå da, etter å ha jævlig vondt overalt, og da er det ikke mye som skal til før jeg hadde begynt å grine, men heldigvis er det bare mannfolk rundt, og det er ikke veldig poppis å begynne å grine på et rom med masse kampsport utøvere, men alle har lyst til det etter en match. For du er så letta og enten veldig glad, så glad at du kan begynne å grine, eller så lei deg at du kan begynne å grine, eller, så det er mye følelser da. Jeg gir mye følelser i det med idretten, for eksempel med jokke og sånne ting. Det er grining om man vinner eller taper begge to, sånn er det hele tiden. Og det er fordi at vi elsker idretten så mye, sånn er det bare. Så da viser man følelser for det. Og så for eksempel når noen sier at jeg skal legge opp, jeg orker ikke mer, og så har jeg hatt en kjempekarriere og sånne ting, så blir man litt lei seg, ikke sant? Og så tenker man på sånn, skal ikke legge opp, jeg vel, for faen, jeg skal fortsette liksom, og så fortsetter den, ikke sant? Så jeg har lagt opp mange ganger, ja. Inni hodet så har man lagt opp, ikke sant, noen ganger. Men hva er det som driver deg videre? Nei, for meg så er det den at jeg savner, sånn som nå da, så har jeg lagt opp en gang i 2016 i desember, så la jeg egentlig opp, og så spør folk, jeg skal ikke gå en til da, så bare, jo, hvis du kan gi meg en skikkelig bra deal på et show, så skal jeg gå en til liksom, og så begynner jeg å tenke, faen, hvorfor kan jeg ikke bare legge opp, jeg har vinnet mange ganger på raden nå, det ville passe og lagt opp nå, men så tenker jeg bare at jeg savner de nervene da, og bare pissnervøs, og du må prestere, og hvis du vinner da, så bare, og den følelsen, det er bare helt magisk, jeg tror ikke jeg hadde byttet det mot noen ting. Nei, og da tåler du på en måte den støyten som kommer etterpå også, det antiklimaks og de slagene i trynet døren. Ja, det er bare verdt det, og det er egentlig, det er ikke det man er redd for når man går inn, for at du vet du skal bli slått, og det samme gjelder på fitness, når du står på scenen, så du vet at det står mennesker foran deg, og du vet at du står der med veldig lite klær på, men mye som kan gå gærent, men det du er redd for er at du skal drite deg ut og komme, gjøre en jævlig dårlig plassering, eller for vår del som går kamp, da, bare drite seg ut, da, bli knocka etter 2 sekunder, alle ser på deg, det verste som kan skje. Ja, du tenker jo på de tingene. Ja, de tingene der er det jeg tenker på først, rett før. Ja, det går gjerne gjennom huet meg natta før, jeg får nesten ikke sove. Det er sånn der, ok, når klokka ringer, så må jeg bare passe på å ikke bli slått ned før, for å gå 2 sekunder. Men hva er det som gjør at du da kaster deg ut? Fordi jeg har lyst til å bevise at han klarer ikke å ta meg, på en måte. Det er mer den der, jeg har lyst til å dominere. Vinne over mitt eget adrenalin da. Ja. Det er litt den der, ha kontroll, hva er det det gjør med deg da? For meg så gjør det at jeg føler meg bedre. Jeg føler at jeg har fått utredet noe. Hvis jeg taper, så føler jeg at jeg, da må jeg tilbake og lære igjen hele tiden. Men samtidig å vinne, så er det sånn, yes, nå har jeg lært de greiene, nå viste jeg at jeg kunne det, nå må jeg gå på neste steg igjen, nå må jeg ha en ny motstander. Ja, for meg nå så tenker jeg at neste motstander nå er jo å vinne Norge med podcasten, føler jeg, altså. Ja, så det er ambisjonen nummer 1 nå, så jeg kom på førsteplass her. Ja, vi har vært på andreplass, vi skal opp på første. Hva er det som skal til for å komme på førsteplass med podcast i Norge da? Det er knallbra tall, men det er noen som, sånn som Atle Antonsen og dem, de har jo hatt den førsteplassen nå et år i strekk eller noe sånt nå. Ok. Vippa dem ned på andre, altså jeg hører jo på dem selv. Så kult, men hva er det som gjør at den er bra? Ja, begge to er jo to helt magiske karakterer, for å kalle dem det. Ja. Når de setter på mikken på radioen, nesten alt de sier er gull, de er dritmorsomme. Så altså, har de kule stemmer og holdt på jævla lenge, og så det er ikke alle i Norge elsker dem. Ja, ikke sant? Og det gjelder jo egentlig de som topper listene på alt. Enten om det er musikk eller ikke, så er det ikke uten, det er ikke tilfeldig da.
Nei. Det er mye jobb, men vi puster dem i nakken, og vi får se. Ja, for det ligger ganske bra an nå. Ja, nå i dag så var vi på en femteplass, men vi var, forrige uke var vi på tredjeplass. Mm. Så vi ligger og varierer litt i toppen der. Men nå har vi alene på besøk, det jo på førsteplass med en gang. Jeg spår første eller andre plass etter din episode. Man vet jo egentlig ikke hva folk er interessert i å høre om, og det er vanskelig å vite hva... Ja, hva som slår an. Ja. Ja, sånn hittil så ser vi at den beste episoden vår hittil er med Hank von Helvete. Ja, Hans Erik er skjønn da. Ja, for alle liksom, han er jo alle Norges Hans Erik liksom. Altså, vi føler hele Norge at vi har et forhold til han, og... Det at han er en internasjonal stjerne, og liksom bare alle, han er lett å like da. Ja. Men så ser vi også at de kvinnelige gjør det veldig bra, altså. Mm. Så, og så er det noen som man tror skal gjøre det veldig bra, som kanskje ikke gjør det veldig bra, så det er vanskelig å si. Ja. Det er litt tilfeldigheter også, altså. Mm. Så. Absolutt. Men du har vært med på så mye som til og med Melodi Grand Prix. Mm. Hvordan var det og liksom... begynne liksom med topp 20-lista, ta det videre helt til et internasjonal scene. Jeg følte vel egentlig det at det å gå inn i Grand Prix, det var et steg i en mer seriøs retning på en måte, og det var et veldig profesjonelt team rundt. Så det var jo en veldig sånn wow-opplevelse, fordi da jeg var lite, så satt jeg jo alltid og så på Grand Prix. Ja. Og jeg hadde jo aldri min villeste fantasi tenkt at jeg skulle være med i Grand Prix. Når du var lite, så tenkte du på at du hadde bodd i Trøgstad, når du var liten? Ja. Så lenge tilbake? Ja, altså fordi jeg drømte jo om å være artist helt fra jeg var 4, satt på rosa jenterommet mitt under Donna-lampa, så på ukeblad som jeg fikk av bestemor. Jeg visste bare ikke helt... hva som skulle til den gangen, og jeg trodde det handlet bare om å synge. Men det handler om ganske mye mer enn det. Veldig mye hardt arbeid, og veldig mye som skjer i kulissene som man kanskje ikke er helt forberedt på, da. Og det er kanskje ikke så glamorøst som man tenker alltid. Det ser nok bedre ut på TV enn det du gjør bak kamera, kanskje, noen ganger. Ja, jeg vil jo si det. Altså, det er jo mye sånn... mannlige som er sjefer da, ja. I den bransjen der, og man får mye sånn ymse tilbud og sånne ting da. Du får noen sånne MeToo-tilbud som ikke er litt så komme. Ja, altså det, men det kan jeg se for meg at jeg gav ikke å ta hele den diskusjonen når det var i media, for jeg bare, det er ikke noe vits å ta det engang, fordi jeg tror jeg har rekord på det. Ja, ja. Så det er jo kjipe liksom da, å ikke bli respektert sånn sett. Det er vel det, når du får en sånn type MeToo-sak slengt i trinne, en sånn realistisk greie, og det skjer jo overalt. Mm. Jeg skjønner at man bare føler at faen, tror de ikke at jeg er artist? Hva tror de? Liksom? Det er liksom sånn, du er interessert i å jobbe hardt, du er interessert i business, og så er det helt andre ting som blir fokus da. Ja. Så det er jo liksom en av de kjipe tingene liksom. Men så er det jo også kule ting med å få oppleve popstjernelivet som jeg fikk da, ved å turnere og reise og møte mange spennende mennesker og sånne ting. Men det er jo, det krever jo at du er ekstremt motivert og virkelig vilde da. Jeg husker jeg hadde vært på et av Hollands største TV-show, hvor Madonna og Pink hadde vært før meg og sånne ting. Mm. Og så kom jeg tilbake på hotellet, og jeg reiste jo alene, stort sett. Og så setter jeg meg i senga, alene, spiser en hamburger, liksom. Så det var liksom sånn... Du ble mye alene på kveldene der. Ja, egentlig, det var veldig sånn, så... De senere årene har jeg blitt mye mer sånn, jeg liker å jobbe i team. Ja, du tar med deg noen hvis du vet at det kan bli en sånn periode. Ja, jeg synes det er hyggelig å være sammen med andre mennesker faktisk, altså ikke bare meg. Nei, jeg skjønner det at altså når alt skjer i Melodi Grand Prix og på dagen og alt, så er det jo masse å gjøre, da føler du deg sikkert ikke ensom. Men når du kommer på rommet og kanskje til og med deler av hotellfrokosten når du går ned, det er vel sikkert litt ensomt, ja. Det kan være ensomt, både som artist, men også uansett, når man driver med prestasjon. Mm. Fordi man må jo fokusere veldig, og man må alltid egentlig være på topp. Ja. Og man skal jo helst spre positivitet og inspirere andre mennesker. Sånn at man må jo virkelig... Ja, liker du å være alene, eller er du sånn som søker mennesker når du kjenner at du er ensom? Jeg er en kombinasjon av både ekstrovert og introvert, og så er jeg høysensitiv. Mm. Sånn at jeg må ha me-time.
Ja. Jeg dronningen av me time. Mm. det er noe av det viktigste. Det pleier jeg alltid å preache, og spesielt for treningsreiser og sånn. Jeg har med damer som bare stiller opp for mannen og familien hele tiden. Da er det sånn, ta dere me time, damer! Hvor mye me time er det du tar i løpet av en dag? Det er liksom avhengig av hva jeg har behov for. Men for eksempel... I kveld har jeg behov for me time, fordi jeg har stått og jeg har stått og preachet og coachet teamet mitt på 10 jenter fra 10 til 3 om liksom visjonen, målsetninger, hvor vi skal, alt mulig. Stått og pratet nonstop, og så sitter jeg nå og prater. Og da når jeg kommer hjem da trenger jeg me time, og da trenger jeg sånn Hva fylle på, gjør, og jeg lader når jeg er alene. Noen er jo sånn, de er ekstroverte og må ha mennesker rundt seg, da får de energi. Jeg er sånn, jeg gir energi, og så kommer jeg hjem og så lader Jeg også trenger litt, men vi har 3 etasjer i huset. Så digg. Og jeg har sånn man cave i kjelleren. Hun, det er sånn, hun får ikke gjort noe der. Da blir det pes, liksom. Men det tror jeg er veldig bra for forholdet. Det er så det viktig at menn og kvinner gjør litt ting hver for seg selv. Ja. Gutta må ut og leke med gutta, og jentene må ut og fjase med jentene. Ja, liksom. Og i mitt forhold så er vi veldig... Vi begge to har jo vært i flere forhold før som har skjært seg, selvfølgelig. Ja, ja. Og da har vi liksom lært litt av det, og en av de tingene hun trenger er også meet her, og det trenger jeg også, og da har liksom hun andre etasje, jeg har første etasje, og der med meg så ligger jeg og ser på kampsport og koser meg med noe lettbrus eller noe sånt nå. Du ligger og ser på porno og hører Celine Dion og nei da, men du menn må få være menn, og kvinner må få være kvinner. Ja, jeg er helt enig. Og det er jo noe av det jeg er veldig opptatt av, spesielt på treningsreiser da. For da er det jo ofte sånn at mange kvinner har liksom stilt opp for mye for mann og barn og sånne ting, og så kommer de dit, og så får de lov til å fokusere på bare seg selv en hel uke, me time, diva treatment og komplimenter fra andre jenter og jåle seg litt og sånne ting og bli en sterkere utgave av seg selv. Så når du kommer hjem da, så blir jo mannen veldig glad. Ja, for da har han jo fått en ny dame egentlig som er bare oppladet og klar for hverdagen. Ikke bare hverdagen, klar for en fest. Ja, og så liksom, har man liksom hatt tid til å savne hverandre da, så jeg føler jo egentlig at jeg hjelper litt til da. Du er jo nesten en slags terapeut også, på en måte. Nei, jeg bare elsker å se hvordan forhold kan blomstre opp da, etter en sånn treningsreise. Det er jo helt utrolig. Ja, det er det når du sier det nok. Kanskje jeg skal sende hun min på trip. Vi har jo reise i september. Send han ned på tur. Jeg skal se om vi får noe fri fra jobben sin. Herregud, det var kjempebra. Ja. Det er så gøy, altså. Men det er for hvem som helst å bare melde seg på sånne ture, eller? Ja, det er bare å melde seg på. Foreløpig så har jeg ikke åpnet opp for noen mannfolk da. Nei. Kanskje jeg og Aron... Men det kan hende det blir det i fremtiden. Vi får se. Men det har vært jenter først og fremst da, som jeg følte at jeg måtte ta vare på. Liksom styrke kvinner og... Jeg tenkte jeg skulle se litt på det der matprogrammet. Jeg tenkte jeg skulle ta gutse. Jeg ble faktisk veldig motivert. Jeg driver og har sett litt ekstra. Så kult. Og jeg tenkte, ok, greit. Skal jeg gjøre det, så skal jeg... Det sier alltid, ok, neste sommer. Ja. Den sommeren her så bestemte jeg meg for at jeg skal jobbe maksimalt hele den sommeren her sånn. Kult. Og så skal jeg gå og matche igjen når sommeren er ferdig. Stilig. Og jeg har alltid hatt ett problem med kroppen hvert jævla år, og det er at jeg får aldri legger, så jeg blir så forbannet. Ikke jævlig. Okay. Så det jeg ønsker det neste år, at jeg skal ha ganske heftig legger, det er drømmen min. Så, bygge legger. Da kommer Lene og Alexandra inn i bildet her. Så her skal det gås dypt inn i faget. Leggen. Kalorioverskudd og bygging av leggere. Ja. Spennende prosjekt. Bare leggtrening på deg da. Ja, det blir bare legger. Du får ikke lov å trene armer. Det er det problemet til menn her, at armene vokser litt fortere enn beina ofte. På mange. Nei, det... På meg i hvert fall. Jeg prøver, altså. Det er mange gutter som er litt late i forhold til beintrening. Ja, det er sant da. Ja, men det kan jeg innrømme med en gang. Det er jeg. Men for meg så er det sånn, trene så mye vekter, altså jeg går så mye opp i vekt av å ha så stor, ha større bein. Jeg er avhengig av å kunne droppe kjapt ned i vekt. Så noen ser til meg, å, du har så tynn bein, så tenker jeg bare, ja, men venstreleggen min, den sender jeg på sykehuset, og høyreleggen min, den sender jeg i graven. I kista, ja.
Ja, alt avhengig av målet, da. Det jeg alltid veldig opptatt av. Sånn at det jo det vi, eller Lifestyle, er spesialisert på, å skreddersy i forhold til målet. Ja. Og da det det som gjelder. Hvis det leggene som skal bygges, så det leggene som skal bygges. Hvis det fettprosenten, så det det. Ja. Hvis det helsen, så det det. Altså, det ingen mål som feil hos oss. Altså, vi har like mye respekt for alle som tar kontakt og gjør det vi kan. Og hvis det noe vi ikke føler vi kan hjelpe med, så sier vi heller ifra det også. Når du snakker om å ta kontakt, de som hører på nå, hvis det noen som kunne tenkt seg enten å skreddersy noe til kona eller til seg selv, hvor det de kan ta kontakt med dere enda? Da kan du bare sende en mail på webcoaching@lalifestyle.no, og så henviser vi da til den som passende coach, eller eventuelt i forhold til treningsreise, så får de da en e-mail de kan sende, eller en nettside som de kan gå inn på og melde seg på det. Hvor det ofte disse reisene deres går enda? Du, jeg har ledet veldig mange reiser nå. Jeg har holdt på med det i kanskje 3-4 år, og det er veldig spennende fordi man lærer utrolig mye av å lede grupper, og første gangen synes jeg jo at det var skikkelig nervepirrende å skulle gjøre det på egen hånd, for jeg husker at jeg hadde jo med meg 3 advokater og greier, og jeg hadde jo veldig sånn respekt for det den gangen, jeg glemte jo at det var mennesker, ikke sant? Du stod da liksom uten turerfaring. Ja, veldig respekt for de, og ganske nyutdannet også. Ikke sant? Men det som var utrolig morsomt, det var jo det at på slutten av turen så løp jo alle bak meg, og så var det sånn, reis og løs! Alle var liksom helt laid back, liksom. Det var sånn køddegreier, da, sånn intern humor, liksom. Men det var liksom sånn, det lærte meg utrolig mye, da. Og samtidig så har jeg hatt veldig mange forskjellige reiser, hvor jeg da kommer veldig under huden på folk, og man snakker veldig åpent, for jeg veldig åpen ærlig også. Lærer utrolig mye om mennesker og livet deres. Så jeg har hatt veldig mange sånne små turer også. Nå tror jeg vi skal ha med oss en del fler. Og det er utrolig gøy å se på gruppedynamikken, da, når du har liksom 18-åringer, 50-åringer, og blander de, hvordan de kan lære ting av hverandre, for de eldre slipper seg mer løs sammen med de yngre. Selvfølgelig. Og de yngre lærer fornuftige ting som boliglån og sånne smarte ting av de eldre. Og så har jeg ansvaret da for å liksom se på helheten og grunnmuren, og få inn det med kosthold, trening, og inspirere og sånne ting, da, og det er jo kjempegøy. Kjempegøy. Hørtes ut som en ganske deilig jobb. Ikke bare at du får jobba med noe du elsker, men du får reist en del også. Ja, på treningsreiser så har jeg jo vært mange steder. Miami, Dubai, Mexico, Spania. Nå reiser vi til Kreta på et 5-stjerners hotell der, da. Og noe av det aller kuleste med reisene er jo egentlig alle de herlige damene jeg får lov til å møte. Ja, det hørtes jo jævla magisk ut da. Jeg har jo følt med litt grann på deg på sosiale medier, og jeg har tenkt bare, herregud, så mye de reiser, og så gøy det ser ut når det står masse mennesker rundt poolen, og har det bare dritgøy da. Ja, men det er så gøy, og noe av det kuleste jeg vet er jo det der at jeg har jo opplevd jævlig mye i livet, opp- og nedturer, og det har jo gjort at jeg har en egen evne til å klare å sette meg inn i andre menneskers situasjon, og alt jeg vil er jo bare å sørge for at folk er gladere og sunnere. Og når de kommer på en sånn reise da, så vil jeg jo gjerne bare at de skal slippe alt det mas og jage, de kanskje har en hektisk hverdag da, og kunne liksom bare, nå er det bare meg, og få lov til å være litt egoistisk. Altså jeg kaller det positiv egoisme. Hvordan er en sånn dag ser ut på en av de reisene deres, for en av de reisene for eksempel? Du står opp, hvor tidlig er dere opp? Du, det jeg er veldig opptatt av er at hver og en av de kvinnene som er på reise skal bestemme selv. Det er deres reise, det er deres fritid og alt det der. Sånn at hvis noen vil sove lenger, så gjør de jo selvfølgelig det. De velger selv hva de vil delta på og ikke. Men det er veldig viktig at alle føler seg inkludert. Men vi starter gjerne da med en frokost, og så kjører vi en økt tidlig på dagen, og så er det mye tanning, og også diva treatment, ikke sant? Det er viktig med tanning. Jeg er mest der på tanning, altså. Ja, men det er jeg også. Ja. I gotta love it. Og det gir så mye energi, ikke sant? Og samtidig da litt sånn spa innimellom, og litt sånn girls talk er viktig. Det å snakke med andre jenter, bonde, følge tilhørighet, samhold, gi hverandre komplimenter og bygge hverandre opp, det er jo viktig. Og så har vi trening gjerne på kvelden, og så har vi også et par foredrag i løpet av uken, og så kanskje man spiser middag sammen, og det er mye det der med samtaler, og det er jo gjort forskning på det i forhold til for eksempel det å tjene penger. Når man tjener mer enn 1 million, så blir man ikke nødvendigvis så veldig mye mer lykkelig av å tjene mer penger enn 1 million, men det som faktisk er gjort forskning på er jo det at det er det med gode relasjoner og samtaler,
Det viktig, og tilhørighet. At du ja. Føler at du en del av noe, at du ikke alene. Mm. Et sånn miljø som det der, det vil jo skape en del lykkelige mennesker. Da. For at du, som du sier, da, du føler at du en del av noe, som kanskje til og med litt større enn deg selv. Mm-hmm. Så, og det jo det vi har ønsket å skape med LA Lifestyle, fordi ja. Jeg personlig, som vi snakket litt om innledningsvis også, har egentlig aldri følt at jeg passet inn. Det var nei. Sånn, oi, Trøgstad, jeg forstod for Trøgstad, passer ikke inn her. Oslo, nei, det var litt lite det også. Bare, fader, jeg føler liksom at jeg passer ikke inn noe sted. Alt jeg gjør liksom feil, eller utenfor boksen, eller ja. Whatever. Så da følte jeg liksom, ok, men LA Lifestyle, jeg lager mitt eget, min egen familie, mitt eget univers. Altså, LA Lifestyle, der kan du være deg selv, det fargerik, det antijente, du mobber ikke andre, nei. Du under andre å lykkes, det lov å være litt ekstrem, det lov å prestere, det lov å se bra ut. Ja, ikke liksom, sant? Ja. Du kan få lov til å være der selv da. I Norge så det litt sånn at du skal helst egentlig ikke stikke deg ut. Nei. Jeg tenker på sånn, når du, for du har jo i ditt liv stikket deg ganske mye ut. Hvordan var det når du vokste opp i Trøgstad, og du begynte å merke at du liksom ikke kanskje helt passet inn i den A4-ramma? Jeg vet ikke, det verste var vel da jeg tok opererte silikonpupper da jeg var 19. Ja, da ble det mye. Det var litt tidlig, det var ikke så mange som hadde gjort det da. Jeg var jo veldig fascinert av Baywatch da, og så ville jeg jo gjerne, jeg vet ikke, jeg har alltid vært litt sånn amerikansk, alltid likt liksom ting som litt sånn stort. Og... Bigger is better. Ja, ja, vi er jo bedre. Jeg ser den godt. Og så har jeg alltid vært sånn, hvis det noe jeg ikke er happy med, eller noe jeg vil fikse, så fikser jeg det. Mm. Og da skilte jeg meg jo veldig ut, og så følte jeg litt som at, nei, nå er det på tide å komme seg videre. Ja, når du tok dem ut, hva det som egentlig gjorde at du ville ta det valget? Nei, det var helt ærlig, fordi at jeg følte det at da var jeg på litt sånn svagt punkt, og så følte jeg at jeg hadde fått så jævlig mye pes, og det var veldig sånn der, å herregud, du er liksom dum og blond, og det er det eneste du kan, liksom. Jeg følte ikke at jeg ble sett som menneske, eller respektert, og da var det litt sånn, ok, så dere ser faktisk ikke meg bak de der, og da følte jeg at det var den eneste muligheten for å vise at jeg faktisk hadde flere bein å stå på, da. Ja. Så da fjernte jeg de, og så hoppet jeg jo ut i Skal vi danse som jeg vant, og da tok det veldig kort tid, før plutselig folk så på meg på en helt annen måte. Ja, du merket det nesten sånn instantly at det her var det faktisk en forskjell. Ja, altså det var jo, altså, hva skal jeg si, voksne mennesker i 40-50-årsalderen som stemte meg til topps i Skal vi danse? Ja, ja, og det er ikke sikkert de hadde gjort det hvis du hadde hatt, for det er jo janteloven og jalousi er jo en del av den norske hverdagen, og ja, selvfølgelig, folk er vel kanskje fremdeles sjalu på en del ting, så lenge folk lykkes i ting, og du har jo lykkes med mye, men... Ja, men det som er så rått, at hun gikk fra sekssymbol, puppelene, som ingen andre kjente enn bare med deg, men hvis du kjente henne på Thomasson, så var det noe helt annet. Mm. Det var en helt annen jente da enn var med deg selv. Mm. Men også klarer hun å næle det hver gang. Ja. Hver gang skal vi danse, altså musikken, det er prestasjonen til seg selv. Men du, når det er sagt, så har du jo nailet det både med og uten silikon egentlig da. Nettopp. Så det har vi de. Takk, jeg skulle jo egentlig smelle inn et par nye når det hadde gått et år, men jeg har liksom ikke orket. Nei, men i forhold til trening og sånn, så blir det jo litt i veien hvis du har... Ja, det det jeg har tenkt litt på, da. Det jeg tenker på sånn burpees og... Og så var jeg jo helt rå i benkpress. Jeg vurderte jo stille i NM da, men... Ja, hva er det maksen din er der, da? Og det er jo gøy med benkpress, da. jeg tror egentlig... Vet du hva, jeg var på konkurranse, vet du? Ja. I benkpress. Jeg kønner ikke. Og så, det var så kult. Jeg følte meg så rå. Det var noe helt annet enn bikini. Ja, men du stilte i benkpress? Ja, konkurranse, herregud. Ja. I drakt, eller? Ja, luftedrakt og greier. Nei, selvfølgelig litt mer rosa. Åja, du men måtte finne sted. Ja, nei, den var svart med en rosa detalj. Ok, ja. Ja, og så skulle jeg til, vet du. Jeg var så gira. Fordi når du skal gjøre noe fysisk, det å bare liksom fjolle litt på scenen, det veldig sånn lett for meg, fordi jeg stripte jo da jeg var 19-20, liksom. Ja. Så det var liksom veldig lett. Men det å skulle prestere da, og så var jeg så gira, og så er det jo sånn der, de teller sånn løft, 1, 2, altså du får sånn signaler. Ja. Og så skulle jeg til å dra på da, trent lenge, liksom 75 kilo, liksom. Ja. Altså jeg veier jo nesten sykt. Ikke, altså. Ja. Så... Akkurat når jeg skulle, så gjorde jeg for tidlig da, så fikk jeg ikke godkjent. Og så klarte du det?
Ja. Ja, for du løftet fra dødt og så helt opp, ikke sant? 75 kilo. Og så bare gjorde, ventet jeg ikke på tidssignalet. Nei, så jeg herregud. Fikk liksom ikke det på deg, fordi du har sånn der på skjema, vet du. På selvfølgelig, ja, ja, ja. Hadde du vunnet der, eller? Jeg er litt usikker, jeg tenkte ikke på det, for jeg tenkte mer på mestringen ja. Og læringen. Og, ja, ja. For det var ikke så viktig for meg. Jeg hadde bare lyst til å gjøre noe som var fysisk, og ikke bare sånn fjolte. Ja, men, kult å bare dukke opp i en benkpresskonkurranse, ja. Altså, og så gønner du den i tillegg. Jeg har ganske bra... Jeg kjente at jeg savnet litt å trene benkpress igjen. Ja. Jeg tror ikke jeg har gått av å snakke med dere. Jeg har jo liksom vært veldig sånn i det siste at jeg har vært veldig sånn i det siste at å shit, nå tror jeg skal fokusere på helsen, fordi jeg startet jo året på sykehuset liksom. Så, ja. Så det er greit å roe litt ned da. Jeg driver og trener på det. Hva som skjedde på sykehuset? Nei, du vet, etter å ha vært toppidrettsutøver i 2 år, gått på ganske strikt diett, og selskapet som eksploderte da, hvor jeg da kanskje gjorde 10 forskjellige roller som i et konsern da, ja. Både backhouse, fronthouse, økonomi, markedsføring, alt mulig, og presterte både som frontperson og toppidrettsutøver, alt mulig, så ble det litt mye, tror jeg, rett og slett. Jeg er jo menneske, jeg også. Mm. Sånn at jeg tror kanskje det var litt stressnivå som var litt høyt, da, selv om jeg digger jo press og stress, og jeg er jo vant til å prestere under mye, men du vet, da hadde jeg jo hatt bare opptur helt siden 2009, vet du. Og det er jo alltid sånn, etter en opptur så kommer det som regel en nedtur. Da kommer det som regel. Ja, det gjør det. Ja, det er det det gjør. Ja. Så da sa kroppen min at, jenta mi, nå må du ro deg litt. Så da oppblusset ulcerøs kolitten, da, som jeg har fra jeg var 14. Mm. Så fikk jeg en forstoppelse, så sånn som jeg var gravid. Det har vært faktisk helt jævlig å takle. Ja. For du er vant til å være trent, og så ser du plutselig gravid ut, liksom. Skal gå rundt og live the brand, fit and happy. Ja, det var lett. Mm. Ikke akkurat. Så jeg har følt meg ganske jævlig i starten av året. Det har vært skikkelig dritt. Ja. Og jeg har måttet hvile og gått på yoga og alt mulig. Måttet ha folk som holder meg igjen. Altså, jeg er bare født med så enormt mye drive, da, at jeg må liksom ha folk som tvinger meg til å ligge meg i senga. Liksom. Ja, det er jo sånn at kroppen, og den er jo en slags maskin, og hvis ikke du lar den hvile, så går den jo på rødt, og så koker over, samme som en bil, liksom. Og det er jo da folk noen ganger rett og slett ikke vet når de skal stoppe. Da. Ja, det kan gå så langt at du har lyst til å dø. Liksom. Ja. Jeg skjønner, jeg kan presse meg så hardt. Husker jo når Bondevik ble statsminister for mange år siden, så tok han jo det vi kaller en Bondevik, det vil si en uke. Han måtte bare sykemelde seg en uke, han hadde akkurat blitt statsminister. En uke, det er jo ingenting. Nei, det er jo ingenting, men når du akkurat har tredd inn som statsminister, så er det jævlig uheldig å måtte ta en uke sykemelding. Men tenk deg alt han var igjennom da, han ble statsminister, det tok sikkert helt av, og festen ble sikkert litt for mye for han, og han var jo var han ikke Kristelig Folkeparti også? Men så er det det da, at når du går på en smell, og går på trynet, det er jo ingenting du lærer mer av enn å gjøre akkurat det. Vi lærer å feile. Ja. Altså, either you win or you learn, det tror jeg så sinnssykt på. Så jeg har lært enormt mye, og også den kjærligheten jeg fikk da, hvor jeg delte dette på Instagram, da. Jeg fikk jo rekord med kommentarer på da jeg delte det, for det var tydeligvis tabu da, det tenkte jo ikke jeg på. Så det var mange som var så kjempeglad for at jeg snakket om denne sykdommen da, for det var jo så mange som hadde det, og som syntes det var kleint og kjipt da, og liksom ikke turte å snakke med folk, så jeg tror at det hjalp ganske mange mennesker da. Det var så mange som har gått ut og trodde de har vært gravide hele tiden, så bare, faen, jeg kikket på Instagram til Lene, så det er faen ikke gravide likevel. Jeg tror det er samme sykdommen, liksom. Samme sykdommen. Så det var, da følte jeg liksom at selv om jeg ble dårlig, så kunne jeg hjelpe mange andre mennesker. Da. Ja. Samtidig som jeg fikk jo enormt mye kunnskap i forhold til det med mage og tarmer og ernæring, ja. Og har jo klart å regulere det da, ved å skru opp fettet, få litt mer fett, og probiotika og sånne type ting, og kutte søtningsmidler og laktose og gluten og litt sånne ting. Sånn at det er mulig å klare å regulere det, men jeg tror rett og slett at det hadde gått på en sånn ekstremdiet så lenge og skulle spise normalt, da, så hadde ikke kroppen de enzymene for å spalte den normale maten. Og ja, så da ble det vanskelig å du klarte ikke å fordøye det, rett og slett. Det ble litt for mye og hopet seg litt opp, da. Så måtte liksom bruke litt tid på å balansere og finne
en sånn god flyt på det da. Nå føler jeg liksom endelig at jeg begynner å komme tilbake igjen da. Ja, ja. Men det har vært utfordrende altså, skikkelig. Det har ikke vært så jævlig kult for å være helt ærlig. Du har jo holdt på med dette matgreiene altså, helt siden jeg kjente deg, siden 2005-2006 sånn, så har du vært ganske strikt på det spiser og sånt. Jeg synes jo det er så utrolig gøy med ernæring og hva ernæring kan gjøre med kroppen. Og tidligere så har jeg jo hatt spiseforstyrrelser, hadde jeg jo helt til jeg vant Skal vi danse og begynte med styrketreningen da, så fikk meg ut av spiseforstyrrelsene, for da fokuserte jeg å bli sterk i stedet for tynnest mulig. Og det å spise næringsrik og nok mat, og det er jo det vi hjelper jenter med i dag da, ja. Å få de ut av det lave stilbildet og fokusere mer på å faktisk fungere da, og være stolt av seg selv. Men det som er liksom, de siste årene da, når jeg har drevet med fitness, så har jeg jo måttet spise mer. Mye mer, for man må ha mye mat for å kunne komme til den kroppen du skal ha. Ja, absolutt. Altså, jeg har jo bygget 5 kilo muskler på 2 år. Vi ser jo du har ganske bra armer fått. Lene ser helt råd ut. Takk, nå har jeg liksom. Fikk litt sånn mindreverdighetskompleks når du satt der. Takk, det var hyggelig. Man blir jo litt sånn, du vet, når man er en sånn high performer, så blir det jo sånn, man stiller jo litt høy krav til seg selv og sånn, og det er jo ironisk, det, herregud, for jeg skrev den der boken bra nok, liksom, og det er sånn venner som kjenner meg, kødde jo litt med meg, liksom, at det, herregud, Lene, kan du ikke heller gi opp en kommende oppfølger? Faen, aldri bra nok. Sorry, basert på sannheten, liksom, eller sorry my life, men det er liksom veldig vanskelig det der, å alltid tenke at dette er bra nok, liksom, fordi at det bra nok for meg, altså det handler jo ikke om å gå og legge seg på sofaen eller liksom, men det er bare at noen ganger så må du tenke at ja, ja faen, eller det er bra nok, vi må bare kjøre på, hvis ikke får vi ikke levert, hvis ikke får vi ikke gjort noe, du kan ikke bare sitte der og vente på at ting skal skje. Nei. Det er mer det jeg mener. Men altså, jeg er født perfeksjonist, og jeg liker å prestere, og jeg kommer aldri til å liksom bare, ja, ja, samme det vel. Nei. Altså, det er jo ikke meg. Nei, så det blir jo helt feil, så da har man jo misforstått boken min da i så fall, men det jeg tenker er jo det at når det kommer til helse, så er det jo viktig selvfølgelig å ikke overdrive. Toppidrett er toppidrett, liksom. Men det er jo utrolig fascinerende og spennende å presse grenser, for du lærer jo mye ved å ha vært på ytterpunktene. Da. Så sånn som i forhold til det med fitness-dieten, den forrige jeg gikk på, så var jeg også med i et forskningsprosjekt på NIH da, for å lære mer om kvinnelige fitnessutøvere og få mer kunnskap rundt det. Og det som var utrolig kult, da, for det er jo mange som sier det, at det ikke går an å bygge muskler på kaloriunderskudd, for eksempel. Og da hadde vi jo sånne tester hvor vi gikk gjennom, hadde DEXA-scanning og sånne ting. Og det som var utrolig kult var jo det at jeg faktisk bygget muskler på kaloriunderskudd, og fikk det bevist av de på NIH. På 1250 kalorier, eller? Ja, 1240 de siste ukene bare, da. Men det er ganske sykt. Man går jo gradvis ned, da, og jeg var jo på diett et halvt år. Ja. For at når du går ned på et halvt år, og går gradvis, bare liksom 200 kalorier, 200 kalorier, sånn litt og litt, da bevarer du muskelmassen, ikke sant? Og det er jo det som er viktig, for du har ikke lyst til å miste muskelmassen, for da ødelegger du forbrenningen din, så når du da begynner å spise igjen, da, hvis du går for raskt ned, og så går raskt opp igjen, da ødelegger du forbrenningen, og legger jo enda raskere på deg, ikke sant? Ja, ikke sant? Har du noen tips til, for eksempel, altså, du har jo vært borte i alt mulig, altså glamourmodellen og sånt, altså, det er kanskje ikke verdens beste å spise dem heller. Men tenker kanskje at, eller sånn som modell tenker, ikke spise, nei, jeg skal kanskje ikke spise noe særlig. Jeg skal bare gå ned et par. Men nå tenker jeg bare, hva med hvis en modell hadde spist skikkelig godt og trent skikkelig godt, tror ikke den modellen kanskje hadde følt seg litt bedre og sett litt bedre ut? Absolutt, altså, hva tenker, det handler jo litt om kunnskap, ikke sant? Og det er jo veldig trist. Det er jo fortsatt jenter i dag som tror at hvis de spiser minst mulig og ta livet av seg med cardio, så blir det tynn og fin. Men det er jo, handler jo litt om å finne en balanse der, da, ikke sant? Og det er jo derfor jeg har veldig tro på det vi jobber med, eller lifestyle, fordi at vi hjelper mennesker til å finne den balansen, da, for vi trenger alle noen som kan hjelpe oss å sette noen grenser, eller sparke oss i ræva. Og da hindre at vi tar litt av, starter for hardt eller spiser for lite, ikke sant? Vi trenger alle det, noen som passer litt på oss. Sånn at det er veldig mange jenter som kommer til oss, de spiser for lite. Så vi må skru opp kaloriene, sånn at de spiser så mye at de nesten klarer, de brekker seg, men så går de ned i fettprosent. På grunn av hva du spiser da? Ja, for de spiser jo riktig mat, ikke sant? Næringsriktig nok, proteiner, fett og karbohydrater. Og så
får du mer energi, så blir du sterkere, så får du mestring, og så føler de seg så mye bedre. Mm, mm. Og det er så fantastisk å se hvordan de blomstrer opp, da, for de har jo hatt null energi, ikke sant? Fordi de har fått i seg alt for lite kalorier. Hjernen fungerer jo ikke engang, og det går ut over psyken. Mm. De kan bli deprimert, få angst. Jeg tror det er noe som, sånn som for eksempel fitness da, som du har drivet med. Mm. Jeg tror mye av det man lærer om kosthold ved å drive med fitness, er jo litt at det å sulte seg er jo ikke bra. Man skal jo heller på en måte få i seg, som du sier da, de riktige mengdene, eller de riktige makroene da, for å bruke faguttrykket, med hvor mye proteiner, karbohydrater og fett du skal ha, og hvor mange kalorier da. Absolutt. Mange som begynner på diet, ja, nå begynner jeg på mandagen, og de som faktisk begynner på mandagen da, de begynner jo så sykt lavt at innen fredagen har kommet, så er de sprekket tre ganger allerede, og så er dieten ut av vinduet. Ja, de begynner for hardt, ikke sant? For hardt, easy come, easy go, det er lett å gi opp. Mm. Men hvis du gjør det gradvis, og også for eksempel med mange av kundene våre, så har vi sånn at vi legger gjerne inn litt sjokolade i dieten, eller sånn. For det er beste sjokoladen, beste dieten da. Aron har sjokoladedieten, jeg elsker det. Ja, nei, der, vi følger jo mye den, if it fits your macros, sånn at så lenge det passer inn, og du er i kaloriunderskudd, så om du en dag har lyst til å spise sjokolade, så er det helt fine, liksom. Det må kunne være mulig å leve. Vi er veldig for den der fit-ish. Altså, ja, du vil gjerne være fit, men du vil leve og nyte liv også. Ja. Liksom progressive maximizers vil ha maks ut av livet, da. Veldig mange sånne type kunder vi har. Finns det noen sånn diet med 200 grams melksjokolade om dagen? Men? Jeg elsker melksjokolade. Er ikke det 1000 kalorier? Vi kan fikse en uforpliktende skype-samtale. Ja, det er konge. Prosjekt. Ja, prosjekt legg. Prosjekt sjokoladedieten. Det handler jo om skreddersøm. Ja. Ikke sant? Det er det det gjør. Se kunden, det er det vi er opptatt av. Se menneske, og være støttespiler, bry oss, levere kvalitet, og skape resultater da, i henhold til det kunden ønsker. Selvfølgelig. Vi har verktøyene, og de som kommer til oss må jo gjøre jobben. Ja, men, ja. Og vi er ærlige og tydelige og sier hva som faktisk er mulig og ikke. Ja. Men det er utrolig gøy da, fordi alt er jo egentlig mulig om man bare vil det sterkt nok, og noen ganger så tar det bare litt lengre tid. Ja. Det er det som er men vi jobber jo aldri med mindre prosjekter enn 6 måneder da. Nei, for det tar jo tid med endring. Ja. Og skal man gjøre ekstreme resultater på kort tid, altså for eksempel hvis noen har glemt å slanke seg til et bryllup, liksom. Vi kan få ned noen 5 kilo på en uke, liksom, men det er ikke sunt. Da er det inne i svettedrakta og kjøre de gamle MMA-teknikkene til meg og Aron. Ja, ikke sant? Altså, det er mulig, men det er jo ikke sunt. Det er jo ikke det vi anbefaler. Jeg gikk ned 10,2 kilo på 24 timer. Wow. Og det anbefaler jeg. How did you do that? Oh, that's a secret now. Yeah, I don't think we should share that now. Nei, for det synes jeg er helt rått. Altså, jeg gikk ned 2,9 bare på 2 uker nå. Men da var det sånn, da sa kroppen min, Lene, nå går du og tar deg en burger. Ja, for da sier jeg fra. Refeed, Når du trenger salt, så kjenner du at alt du har lyst på er salt. Da vet du at, ok, her, hvis jeg hadde tatt en blodprøve nå og sjekket alt, så hadde du... Så hadde det vært litt underskudd på salt eller et eller annet. Men gud, så deilig det er med en hamburger da. Det er best da. Vi sitter, fy faen, 10,2 kilo på 24 timer. Ja, det er sjukt. Jeg synes det er så deilig når mennesker er sånn all in. Jeg synes det er så digg liksom, at mennesker er gærne i huvudet. Det var near death experience da. Jeg skulle gjerne hatt litt mer kunnskap etterpå. Jeg følte liksom at jeg hadde slått meg selv innvendig. Men hadde jeg hatt et annet støtteapparat rundt meg, så kunne jeg gitt meg de nødvendige næringsstoffene etterpå liksom, så hadde ting vært litt annerledes. Da skulle du nok hatt en IV eller en intravenøs etterpå. Ja, liksom, men altså, det her var jo Jordan også, ikke sant? Så vi ble jo tilbudt av hva var det for noe, tror jeg. Det var kaldt det greiene der, for vi var på sånn olympisk arena, så var det sånn der, jeg tror det var sånn kongelig garde eller sånt, skjønner du? Og da var det sånn leger, og satte noen folk på drypp, og jeg bare kikket, og tenkte bare, jeg skal i hvert fall ikke bli satt på drypp av de gutta der, for den tror jeg ikke bare jeg driver med. Ja, for det er vel sikkert litt sånn snusk i den bransjen også. Jeg turte liksom ikke, så vi kjøpte vann, og så drakk dette her, og drakk juice og sånne ting, men ja.
Ja, oralt så klarer du ikke å rehydrere 10,5 kilo nei, det, på 24 timer. Nei, det tar deg 14 dager å komme tilbake igjen, ja, altså, for jeg var helt ødelagt ja. En uke etterpå. Ja, det hørtes litt skummelt ut, altså. Så, det hørtes ikke helt... Nei, jeg tar 13 kilo siste uka når jeg går kamp, ja. Men da tar jeg 6 av det. Det har vært jævlig kult å følge med på det en gang, altså. Ja, jeg har jo noen sånne dokumentarer på YouTube hvor vi har med kamera overalt. Da ser du litt av prosessen, og jeg filmer vekta mellom hele det siste døgnet, men det jeg gjør da, er at jeg går ned på altså siste uka så kutter jeg all karb og da bare fløsjer alt vannet ut helt? Null karb? Ja, null siste uka og så det jeg kan gjøre er å ta noen få biter med brokkoli så vi kanskje kommer opp på vi snakker kanskje 40-50 gram brokkoli i løpet av en dag da. Men de siste 24 timene så er det selvfølgelig null mat å drikke. Og da er det... Null mat å drikke før kampen? Nei, siste 24 timene for innveying. Ja, ok. Og så har vi et døgn til kamp etter innveying. Og da får du spise hva du vil. Ja, da kan du spise hva du vil. Men problemet da er det å gjøre det riktig, for at alle kommer ned i vekt, sånn som Aron forklarer. Ja. Men å komme riktig opp igjen, det er nesten like... Det er vel kanskje viktigere enn kuttet, for at når du skal slåss i et bur med en annen mann som har trent hele livet sitt for å banke deg opp den kvelden der, foran 5000 mennesker, du vil gjøre det så bra du kan da, kameraer i ansiktet og lyskaster. Nå synes jeg det høres så mye mer spennende ut å se på en sånn kamp, når jeg liksom får det så nært på. Det er, veldig, det er veldig close på fitness. Eneste forskjellen er at i stedet for å stå, eller fitness når det gjelder sånn body, ikke body fitness, men den roinga og hoppinga og sånn, det er ganske close på da, for de har jo et vektkutt dem også. Athletic fitness, ja. Ja, athletic fitness. Da må man jo ikke gå så lavt i fettprosent da. Nei, det må du ikke, for da skal jo se annerledes ut på scenen. Men når du ser en MMA-utøver, legg nøye merke til liksom fettprosenten på gutta. Det er ganske lavt, for at det er jo vektklasser, og du vil være så stor du kan i vektklassen, og hvis du er helt shredda på innveiinga, så legger du kanskje på deg 10 kilo etter innveiinga, da er du mye større enn motstanderen din da. Og det er en skill en kunnskap akkurat som det boksing er da, for eksempel, eller thai-boksing eller bryting, eller hvis du skjønner hva jeg mener da. Så opp og ned vekt er like viktig der da, men når det er sagt, så vil jeg ikke anbefale folk å gå ned 10,5 kilo som Aron, eller jeg vil ikke anbefale noen å kutte masse vekt. Det beste er å gå i det du går i, og heller ha en bra diet på forhånd. Det er ikke sånn, hvis du skal gifte deg neste uke nå, så bare, fy faen, skal jeg akkurat sånn som Aron gjør det? Jeg går ned 10,2 kilo, skal du si, jeg gifte meg på lørdag? Jeg går ned på fredag. Da blir du grinte på bryllupsdagen, og det blir ikke noe deilig bryllupsnatt. Nei, det er kanskje skilt dagen etter også. Litt vondt i huet. Plutselig er skils dårlig opplegg. Ja. Hva spiste du, for du sa du ikke spiste karb, da spiste du fett og proteiner, eller spiste du ingenting, og hvor mange kalorier lå det på da? Nei, altså, jeg spiser for det meste kyllingbryst, når jeg er mye hvitt kjøtt, for at, og så blir det litt grann brokkoli, og da snakker vi, kanskje vi snakker 50 gram om dagen med brokkoli, ja. Og da tillater jeg meg å ha, jeg kan godt ha en for eksempel, halv busk liksom. Ja, en halv, eller ikke en, hvis du tenker på en sånn stor norsk busk, så er det mye mindre enn de norske brokkoliene, kanskje en kvart sånn en i løpet av en dag. 0,25, ja. Ja, men i starten av uka så er jeg litt mer brokkoli enn hva jeg har på slutten av uka. Ja. Og så er jeg null salt, og så er ingenting på i det hele tatt. Jeg kan tillate meg meierismør, bare for å ha energi i forhold til treningen og sånt, men den siste uka så skal du egentlig så det er i hovedsak bare kylling, og du skal lade. Ja, du skal bare ha det for muskulaturen egentlig. Opprettholde muskelmassen. Ja, og hvis du er skikkelig langt unna vekta, så kan det hende at du må gå mer enn 24 timer uten mat og mot innveying da. Men det meste av vekta vi går ned er jo vannvekt, ikke sant? Men når det er sagt, når du spiser bare kyllingbryst og litt grann brokkoli, så vil du miste veldig mye vannvekt på grunn av at det er jo saltet og karbohydratene som binder væske. Og 1 gram karb, det binder jo 4 gram væske. Og når du kutter ut, la oss si at jeg spiser til vanlig kanskje 100-200 gram karbohydrater på midt på vinteren. Når de blir kuttet bort da, så blir det ganske mange kilo kroppsvæske som bare detter av på grunn av det i seg selv. Og så med bastuer på slutten da, så blir du ganske slim i løpet av den fredagen når du skal veie inn. Altså. Kult. Så det er veldig science, og det er noe du lærer for hver kamp. Og klart det. Innen du er utlært, så er du nesten 40 år, og det er for sent. Så det er liksom... Men det er derfor det er også kult å snakke med de som har gjort det før. Ja. Det er jo en av grunnene til at jeg lyktes ganske raskt med fitnessen, for jeg gikk jo rett til de som var verdensmester og spurte de som hadde gjort det før. Mm.
Ja, det lurt, for at ja. De har jo, det ikke vits å finne opp kruttet på nytt når Nei. Noen andre har funnet det på allerede. Mm. Så, men på vårt gym da, når vi begynte, så dette begynner jo å bli en del år siden, altså, som meg og Aron og sånt begynte. Ja, ja. Så da var jo ingen som kunne ordentlig det med de vektkutta. Mm. Så vi måtte eksperimentere litt, og vi har bommet veldig mye, og jeg har jo en dårlig tarm enda, på grunn av en dårlig oppkjøring, hvor jeg fikk noe preparater av legen mot en senebetennelse. Jeg fikk noe brexodol som tok knekken på tarmen min. Okay. Så jeg sliter jo med ting enda som vi har bommet på i oppkjøringen, på grunn av feil trening og sånn. Ja, det er fort gjort. Ja, men da kan man lære det videre til de unge på gymmen, da, hva ja, du ikke skal gjøre, absolutt. Og hva du skal gjøre da. Ja, sånn at man lærer jo litt hver gang man gjør noe, så blir man jo smartere og smartere. Selvfølgelig. Det er det du lærer da. Ja, absolutt, du gjør det. Det er jo viktig å feile, men det er jo liksom, det er viktig å ikke drite seg ut sånn at man blir skadet av den feil man gjør. Selvfølgelig. For eksempel å ende på tabletter resten av livet. Ja, jeg slipper tabletter, men jeg har jo noen runder hos legen, jeg har noen koloskopi og alt sammen. Nå i senere tid, på grunn av et vektkutt som gikk gærent i 2013 liksom, så det er ja, det kan ja du tror det er derfor ja. Jeg er ganske sikker, jeg husker jeg fikk en 2 måneders brexodolkur, og det er kjempehardt på tarmen og etter den dagen der så har magen vært dårlig, og det er også en av grunnene at jeg spiser så rent, jeg spiser nok overdrivet rent i forhold til hva jeg kunne gjort og så sklir jeg ut på lørdager da, for at jeg må ha noe godteri, og jeg må ha 5 is på lørdagen, du skjønner jeg mener, går opp 4 kilo der, burde ikke gjort det, men man må jo leve også da. Selvfølgelig, det blir... ja, altså alt av avhengig av målet, da, hva som er viktig for deg, det er jo ditt liv. Men det med sånn tarmen og sånn, det merker jeg at det er fort gjort å ødelegge, og jeg tror på grunn av vi får så mye preparater av legen og sånn nå i 2000-tallet, og etter det, så jeg tror ikke folk ødela tarmen på 60-tallet på grunn av at de hadde senebetennelse i armen, liksom. Nei, og så er det jo, det er jo veldig sånn også da, opplever jeg i leger og helsevesenet i dag, så de gir en diagnos, og så får du noen tabletter, og så skal det bare ordne seg. Ja. Det er litt synd. Det er ikke så ofte så veldig testet, eller bestandig virker det som. Nei. Så, men sånn er det da, og sånn som nå, så har jeg lært å leve litt med den tarmen. Da. Jeg finner ut at hvis jeg bytter ut melk med sojamelk, så funker det veldig mye bedre, og så finner jeg ut at du selvfølgelig kutter sukker, kutter mye karbohydrater og bytter ut med fett, så gjærer ikke så mye. Det er litt samme strategien ja, som jeg er. Så jeg kan få veldig bra mage, eller tarm, ved å bare ha noen sånne forhåndsregler. Ikke bruke meierismør, ikke bruke melkeprodukter, så er mye gjort der, liksom. Men det er synd. Litt kraft og litt probiotika og sånne ting som leger og balanserer tarmen, da. Ja, jeg merker sånn når jeg bruker probiotika, problemet mitt er at jeg reagerer jo litt med melk, ikke sant? Så når jeg får skyr og yoghurter og sånne ting som det. Du kan ta tabletter med probiotika. Og så går det an å ta bare sånne ting som ikke er laktose eller sånn i, da. Ja, det er der med å gjøre litt mer research på probiotika. For dere som hører på som ikke vet hva det er, så er jo det melkesyrebakterier, er det ikke det heter på pent norsk? Det er jo veldig bra for magen da, hvis man har litt issues da. Men det er fort å dra på seg det, enten om du stresser eller om du... Det er ofte de som er litt rastløse, eller flink pike eller sånne ting, som havner eller får litt problem med det der. Men det har blitt den nye folkesykdommen da, og det er... Det er jo ikke så rart, samfunnet tar jo helt av, det går jo fort i svingene for de fleste liksom. Ja, det er tall og statistikk, og du blir regnet i huet og ræva på hvordan du skal performe på en vanlig jobb i dag. Og det er sånn, ja, Eriksen, nå har du rykket ned en plass, og han og Kristiansen tjener mer enn deg inn til firma. Det er litt sånn blitt, ikke sant? Ja. Så det er en uting. Du tenker bare, for faen, nå skal jeg fucke opp bilen til han der Torgersen, så han ikke tjener mer. Det blir nesten sånn, liksom. Det blir nesten sånn. Det blir sånn jag etter at man hele tiden skal tjene penger. Det synes jeg er litt slitsomt. Gud, det er jo forferdelig hvis alt fokus er på penger. Ja, man trenger penger for å leve, men det er jo ikke det som gjør deg lykkelig. Nei, og det er jo viktigere å holde på med noen man virkelig brenner for, da. Absolutt. Og så tenker jeg jo at så lenge man klarer å betale regningene sine og kan oppleve litt og ha det gøy, så er det greit. Og som jeg også refererte til i sted, altså man blir jo ikke noe mer lykkelig om man tjener veldig mye mer. Det handler jo også heller litt om å porsjonere det ut, da, og kanskje det som jeg i hvert fall har tenkt mye på i det siste, er liksom det der med å være takknemlig for det man har. Da. Hvis du klarer å nyte det, i stedet for å jage neste ting du har lyst til å kjøpe deg, så må du nyte den forrige. Da. Det er det vi mennesker er så dårlige på. Men det er også gjerne sånn man lærer når man blir litt eldre, sånn som nå, så er det liksom ikke det samme jaget sånn som før. Så sånn hvis ikke jeg hadde de nyeste Nike-skjusene før, så måtte jeg ned og kjøpe dem.
Ja, ja ok. Jeg måtte ha den. Jeg hadde sånn hoppeng på sånne. Altså jeg har hoppeng på sko. Det har jeg egentlig enda. Men det liksom, det ikke like gærent nå. Jeg må ikke ha det nyeste som kom. Nei. For en time siden liksom. Shit, men det kommer jo nye hele tiden. Ja, ja, da, og mobiler også. Ja, der jeg litt sucker altså, jeg, ja, mannfolk ofte skal ha det nyeste. Og så er det sånn, det er sånn mannfolkreis. Mange, fet bil, dyr klokke. Ja. Det er liksom sånn, faktisk en del menn er jo sånn som kompenserer lav selvfølelse med fet bil og fet klokke. Ja. Er det ikke litt sånn? Nå sitter jeg og Aron og ler. Vi har akkurat begge kjøpt oss nye klokke. Seriøst, hvilken klokke er det du har kjøpt? Jeg har en Rolex Daytona. Det er fine, de gratulerer. Ja, hva med deg da? Jeg har en Omega Planet Ocean XL. Ok. Så, ja. Så begge. Og begge to har kjøpt ny bil. Så, ja, ja. Men det er som det har alltid vært snakk om, kvinner og lav selvfølelse, ikke sant? Ja. Og så fjoller man seg opp og gjør litt ekstra med utseende. Men jeg tror det er gutters greie da. Det er det. Det er fet vår bil og klokke liksom. Det er vel penisforlengeren, er det ikke den kaller for? Mm. Men så er det litt sånn, jeg vet ikke, jeg sier ikke det om dere, altså, men noen menn tror liksom at man drar dame hvis man har fet bil og fet klokke. Men det tror sånn, ikke jeg. Nei, det sa jeg ikke. Nei. Men greia er at da tenker jeg sånn, hvis jeg ser en mann sånn, så kan jeg noen ganger tenke, han jobber jo sikkert døgnet rundt. Ja. Altså, Ja, men det er sant, jeg jobber nesten døgnet rundt også. Jeg har tatt helt av det jeg driver med. Altså, jeg har startet eget parkettfirma. Så kult, gratulerer. Tar helt av. Ja, du er den som jobber lengst av alle jeg kjenner. Jeg jobber som faen. Du har jo alltid vært hardworking da. Yes, I have. Jeg trodde jeg jobbet mye. Jeg er aldri hjemme heller, men nei. Jeg har litt treningen der også. Da. Eller de har jo selvfølgelig du også, men jeg trener 6 ganger i uka, og så har jeg 3 barn. Oi, nå lyner det godt her. Jeg så det lyna i TV-en her. Ja. Nei, da, jeg har 3 barn, og så trener jeg 6 ganger i uka, og så jobber jeg 40 timer i uka. Og så spiller vi inn en hel haug av podcaster, så jeg er ikke så mye hjemme heller. Du liker å ha litt å gjøre, du også. Jeg gjør det, altså. Jeg tror vi alle tre har vel litt etter felles. Og jeg trener på hvile. Men herregud, jeg må liksom ha mennesker i livet mitt som balanserer meg, som liksom bare, nå ror du deg, det er viktig, altså. Det er fælt. Jeg har for mye. Holde meg i bånd, ja. Jeg har for mye alenetid, jeg. Så det slutter jeg med. Så jeg går over til at det kjeder meg. Ja, kanskje noen som hører på podcasten kan ta kontakt med Aron da. Det er sikkert noen damer som lytter på. Aron trenger en venn, rett og slett. Ja, han trenger en venn. Ja, eller du, i LA Lifestyle så blir det jo på en måte som å få en profesjonell venninne som passer på dieten din og livsstilen din, da kanskje det er det du trenger. Det er helt riktig, det er kanskje det jeg må ha. Ja, det tror jeg. Aron som passer på deg litt. Hadde jo vaskedame her i sted, jeg regnet med at dere pratet ordentlig ut og om alt mulig. Vaskedama, hun vasker studiet vårt. Hun har ingenting med mitt liv å gjøre. Men seriøst, vaskedame, det er så bra investering. Og jeg skal skaffe meg det. Sånn sett, ja. Nei, hvis vi snakker om investering i partner, så er det ikke sånn at hun trenger å vaske her. Nei, det trenger jeg ikke. Nei. Det er ikke det, det kan jeg ha en annen enn til å gjøre. For det vil jeg helst slippe å gjøre. Ja, ok, så din fremtidige partner trenger ikke å kunne vaske. Nei, hun må ikke være vaskedame hjemme. Nei. Og hun trenger heller ikke å måtte stå på kjøkkenet. Vi kan gjerne gjøre det sammen, men det gjelder fint hvis hun tar ansvar, liksom. Ja, ok. Så bare forteller si deg litt hva du skal gjøre da, eller? Jeg trenger noe til å ha meg litt. Nå kutter du de gullerettene sånn, skjær med gullerot. Litt sånn arbeidsoppgaver. Mm. Ja. Så du trenger en litt sånn maskulin dame da. Jeg trenger en som bare sier sånn, hei, sånn og sånn er det. Ok. Ja, jeg har det hjemme. Jeg har sånn, nå går du dit og steller deg der og tenker på hva du gjorde, sånn er jeg litt hjemme. Nei, så herlig. Nei, jeg har ikke det, men jeg er ikke sjefen hjemme, altså. Det har jeg aldri påstått. Men er det ikke fint å kombinere det litt da? Jeg synes det er deilig, og jeg var sjefen i mange år i et langt forhold. Er kjedelig å være det hele tiden? Ja, det var dritslitsomt, så nå har jeg bare tatt passasjersete 100%, og det er veldig deilig, for å være helt ærlig. Det er mye mindre ansvar, og jeg tjener pengene, og hun tjener penger, og hun betaler regninger, og det er nesten så du skulle tro det var en autotrekk, men det er jo hun som sitter og styrer og ordner. Det er deilig. Ja, for det er også jævla døft, det er å gå inn på nettbanken, så sitter man og betaler og skriver, og sitter så jævla helvedes kidnummer og allting. Ja, men det går jo av seg selv. Jeg er glad jeg var satt bort, for jeg ble så sliten. Jeg hadde, det går jo på autoskjø. Ja, det kan. Jeg liker ikke auto. Meg, altså, men jeg gjør aldri det. Ja, nei, for meg så er det litt
det så mye fram og tilbake. Og jeg får businessen. Ja, han driver eget. Ja. Ja, så men da ansetter du en assistent. Ja, jeg har en regnskapsfører ja. Som tar seg av det, og så sender han regnskapet inn til noen andre greier, så jeg slipper å se det greiene der. Jeg blir så slitsomt. Mm. Jeg synes det kjempefint bare at jeg har penger på plastikkort eller cash i lomma, ja. Det det jeg liker mest. Putte riktig folk på riktig plass. Det det som er triks, ja. Du har jo kanskje gode folk rundt deg, du også på... Ja, så nå har jeg vært så heldig at jeg har fått inn en daglig leder, da, sånn at jeg slipper å gjøre alle de tingene jeg egentlig ikke har lyst til å gjøre. Fordi jeg hadde jo litt for mange roller, front house, back house og oppfølge, som jeg sa innledningsvis, så jeg følte å være på tide å... Jeg har hyret inn en management for hire da. Og så har jobbet også en dame sammen med han som tar seg alle de tingene backhouse da, så ting går smooth og effektivt og profesjonaliserer og strukturerer opp selskapet da. Ja. Er dette det, noe du gjorde etter at du hadde sykehusopphold? Eller? Ja, i forbindelse med at ting eksploderte litt. Da følte jeg at det var greit. Måtte ta grep, rett og slett. Ja. Og han har jo MBA og 19 års erfaring med business og litt annen bakgrunn enn meg, da, sånn at hun utfyller meg veldig bra. Ja, så du har satt i trygge, gode hender som du stoler på en måte? Absolutt. Men jeg liker jo å følge med selvfølgelig. Ja, det er litt greit å ha litt kontroll selv om det er satt bort også, da. Definitivt, jeg jo en resultatorientert person og som liker å sørge for at vi skaper gode resultater for kundene våre og at alt går som det skal da. Hvis ikke vi skaper gode resultater for kundene våre, så får ikke jeg sove. Nei, mange er det som du har ansatt i firmaet dette? Jeg har 10 konsulenter nå. Vi skal være 15 i slutten av året. Ja, det er sykt bra da. Det er helt skjevt. Hvem hadde trodd det når vi satt og så på Robinson back in the days, at det skulle bli en såpass bra bedrift ut av det hele? Og jeg tror vel ingen hadde sett for seg for eksempel Melodi Grand Prix, Skal vi danse, alle de tingene her. Er det noe vi har glemt også som du har det blir skikkelig sånn selvtillitsbust det her kommer til å ta her nå. Er det en titel vi har hoppet av? Det må jo være noe vi har glemt da. Oi, wow, ja, det var det da. Du har ikke vært med NM i stripping du også? Nei, men da hadde jeg sikkert funnet. Nei, det hadde vært funnet. Nei, jeg har ikke det. Det var bare en kort fase, det er en gitt. Halvt år. Ja. Jeg flyttet til byen, jeg innså at det var litt dyrt å bo i Oslo. Så tenkte jeg raskt må at jeg tjener penger raskt, tenkte jeg. Ja. Men jeg skjønte jo raskt at det ikke var sosialt akseptert. Da. Nei. Så da fortsette jeg en litt annen retning. Da. Ja. Men for all del, jeg hadde jo talent for det. Ja, du har jo hatt det for det aller meste, i hvert fall. Ja. Er det noe du har feilet i, da, som du har prøvd deg på? Ja! Der klarte vi den. Det var ganske tidlig, jeg tror jeg var sånn 18-19 år eller sånn, så jobbet jeg på en sånn SO-stasjon. Men det var nok det, det var ikke nok action for meg, vet du. Så jeg sto i kassa, og så var det sånn at hver gang så telte jeg feil. Åja, opptellingen. Teller du feil på kassa? Jeg fikk diff i kassa hver gang. Gud, det var så kjipt, for jeg er jo veldig sånn, jeg liker å gjøre ting ordentlig, skikkelig, og liksom, jeg stiller ganske høy krav til meg selv og sånn. Så det var sånn, hver gang var det feil, og så kommer han sjefen til meg, så du... har du lyst til å lære deg det? Eller har du lyst til å slutte? jeg slutter, og så flyttet jeg rett til Oslo, og så gikk det en litt annen retning. Det var liksom ikke helt... Var det på Trøgstad, eller? Slite. Uff, det høres ut som et sted hvor alle kan masse om bil, og hvis du står der da i kassa... Jeg synes det er imponerende, ja. Så, fader, altså, det å stå i kassa og snu de pølsene til riktig tid og... Ja, det er ikke bare. Altså, det er sikkert rart å høre, for jeg har jo vært med på ganske sånn høyt presterende ting, og mye press og stress og sånn. Men det hadde jeg blitt stresset av. Ja, nei, ser den når du ser at... Jeg synes det er imponerende. Ja. Pølsene begynner å bli svidd på ene, og du har 19 stykker i kø, og alle skal ha softies. Ja. Fy fader. Og det er prestasjon, altså. Å lage softies, det er kunst, da. Hvis du skjønner hva jeg mener. Men det er jævlig digg da. Ja, det er jævlig digg. Og når noen kan det ordentlig, da kjenner jeg at jeg blir sånn varm i hjertet. Bare, fy faen, den store isen, skikkelig fast og fin, den kommer ikke til å brekke. Jeg tenker altså neste år. Prestasjons generelt, altså bare det når folk gjør ting ordentlig, spiller ingen rolle hva folk gjør. Nei. Bare de har passion, og bare de går all in. Jeg bare elsker det. Men jeg kan tenke altså hvor lite man, altså vi har jo lyst på den jævla isen. Altså, vi tenker jo ikke på han eller hun som står der og lager den isen. Vi står der og masse folk der, så tenker vi bare, da blir jeg ferdig, jeg skal ha den jævla isen min. Og så når du kommer til deg, så tenker du bare, lag den jævla isen, for jeg skal ha den isen nå. Og så når du får den isen, så er det sånn, tusen takk, det var det.
Det var det, det betydde ikke noe mer enn det. Nei, ikke sant, jeg jobbet jo som sambarista en periode også. Oh, ja, med kaffe. Og jeg var jævlig god på det. Ja. Nå blir det mye skryting da, men det vel innenfor her. Det lov å skryte av seg selv her. Ikke sant? Vi gjør det hele tiden. Bra. Men i hvert fall så var jeg jo veldig god på det. Men det jo litt sånn som du sier at folk ikke så takknemlige, de tar det litt for gitt altså. Ja. Ja. Selv om du lager med hjerte og alt. Ja, ja, ja. Ja, jeg blir veldig glad for det når jeg ute og reiser og sånn, og så hender det at jeg, noen ganger da, så får jeg, de som dritgode til å lage for eksempel kaffelatte, da, de lager jo sånne tegninger i melka og sånn. Ja, ja. Da føler man seg litt spesiell. Ja, hvis jeg får et hjerte og sånn da, så kjenner jeg at jeg blir litt flau, og selv om det jo bare noe de har lært seg for at de skal... Det dritbra, ja, den råeste flørten ja, ja, hele flyturen da, selv om den dødslang, så bare kjenner jeg at, herregud, så den kaffen, og det bare... Så jeg fløta med, jeg fikk deg et hjertekaffen. Men uansett, så jeg skjønner jo da at det her gjør dem til alle, men allikevel så føler alle seg like spesielle, og da har du gjort et godt stykke arbeid når du ikke bare lager en bra kaffe, men du får den personen som fikk kaffen til å faktisk føle seg litt spesiell i en hel flytur. Ja. Men det så lite som skal til. Det det. Og det det jeg alltid sier, altså, det koster så lite, altså bare det å få noen til å føle seg litt spesiell, bare gi det lille ekstra, gi et kompliment, it doesn't cost a damn thing, liksom. Jeg startet faktisk en kafé på Rodeløkka for over 10 år siden, sammen med 200 kompiser. Vi lærte oss, vi tok kurs opp på Solberg og Hansen, lærte å lage fjær og hjerte. Nei, gjorde mål, dere det? Mån og liksom, den pakka der liksom altså. Hvorfor ikke jeg har fått hjerte i min kaffe, Aron? Nei, altså jeg tror faktisk ikke jeg var på det levelet, så nå ble jeg faktisk litt imponert. Og så, først, så lager, eller først så må du lære å skumme dette greiene. Da tar du vann, og så putter du salo oppi. Og så lærer du å gjøre denne greiene så, da lærer du å lage noen onkel som du øver også, med salo? Øver, og så begynner du med melk også, ikke sant? Så begynner du å jobbe deg videre. Shit, det var også, imponerende. Ja, det helt rått. Og så... Men det var da jeg lærte, eller ble som når jeg, vi lagde, vi fikk jo aldri startet den kaféen der ordentlig, fordi vi ble egentlig litt drittlei før vi fikk gitt ut kaffe til folk, fordi folk var egentlig ganske drittlei før de fikk den kaffen. Ja, det er noe med det. Vi tenkte at det var liksom ikke, det var ikke den der følelsen at vi tjente noen penger, vi fikk ikke noe glede ut av greia heller. Nei. Så det ble egentlig bare vår egen guttekaffe, som ble jævla dyr etter hvert. Jeg tror det kostet 44 000, fordi vi glemte å sende inn regnskap først og ja, første greia. Så fikk straffegreier da. Så fikk vi sånn straffegreier som bare gikk og videre, så bare, hva faen er det greia? Ikke sjekket posten, jeg glemte at vi hadde postkasse bak der. Vi brukte det som gutteklubb, og bare betalte, tror jeg, 2700 kroner hver. Det var 8000 kroner cirka i husleien og sånt nå. Ja, så vi bare hadde det bare kost, ikke sant? Så vi tenkte ikke noe utover det. Så vi leide ut den kaffen til noen andre, så fikk dem til å lage kaffe til oss i stedet. Ja, det er liksom mange drømmer som er fine drømmer, men som kanskje ikke er realiserbare, og det er jo det som har vært spennende og interessant i forhold til hva jeg har lært. Jeg har jo trent mest mannlige næringslivsledere i 40-60-årsalderen siden 2012. Det har på en måte vært min nisje. Og det er umulig å ikke begynne å bruke både venstre og høyre hjernehalvdel og få beina på jorda når du trener den typen mannfolk. For de stiller veldig mange kritiske spørsmål, og det er veldig interessant, fordi tidligere, jeg har alltid vært på litt sånn high risk og kastet meg ut i ting og litt sånn drømmende type. Og jeg husker en av de kundene jeg hadde som var leder i et av Norges største investeringsselskaper, da, som mente jeg var litt for dreamy, og tok på seg rollen å være min kritiske venn da. Og hele tiden sånn, ja, du skal gjøre det, men hva med det, hva med det, hva med det? Og så var det interessant, for jeg lærte meg jo da å se ting fra flere perspektiv da, og bruke venstre og høyre hjernehalvdel. Og det har vært veldig, det er jeg veldig glad for. Det var jævlig irriterende i starten, jeg synes han var jævla negativ da. Men jeg er veldig glad for det han og de jeg har jobbet med har lært meg, uten at jeg egentlig har spurt om noe, for det er jo utrolig viktig å, når man skal realisere en drøm, se det fra både liksom, drømmeren, men også det realistiske og det kritiske perspektivet. Da. Og det er jo faktisk en modell innen coaching da, som heter Disney, hvor du går inn i en sirkel og først drømmer og liksom ser alle mulighetene og ser det for deg og sånne ting. Og så går du inn i realisten, er dette faktisk realistisk? Og så er det gjennomførbart. Så går du inn i kritikeren i deg selv, liksom, er det her egentlig mulig, og ser det for alle de, og så hvis kritikeren og realisten sier go, og drømmeren sier ja, da er det liksom go, men
det liksom, man kan ikke alltid bare hoppe ut i, det ikke alt som gøy som gjennomførbart. Nei. Det, dessverre, det mye som gøy, og som forblir en drøm, da. Mm. Og så men, stopper det med det, egentlig. Men mange ganger, da, hvis du har hatt en drøm i mange år før du tar steget ut, ja. Så har du på en måte rekke og tenkt, hva det verste som kan skje hvis jeg prøver å kaste meg all in, da? Mm. Og for meg, da, så jeg jo ansatt, egentlig noe jeg hater, på grunn av man lever en gang, og når alle som er ansatte har liksom, litt sånn negativt forhold til de over seg, med mindre du en superfet bedrift, da, og jeg veldig sånn standard på gulvet, internettinstallatør, liksom, men det det, hvis du skal starte for deg selv med noe, da, for eksempel det samme som jeg jobber med til dagtid, så falløyden så stor, for hvis du ikke får nok kunder, og hvis du ikke drar inn det du skal, så ryker du på huslånet, og så står hele slekta, ikke slekta, da, men alle unger og alt uten hus, og den risikoen er så høy at jeg ender opp som ansatt antageligvis til jeg er så gammel at jeg må gå av med pensjon, men det som jeg har tenkt som en drøm, da, er jo det å ta sånn som mannegruppa, som var min verste greie en stund, og en byrde på skulderen min, og ta den og snu det, og gjøre det til en hel bedrift, da, en hel hær. Vi 2,5 ganger større enn norske hæren, liksom. Ja. Vi må jo kunne gjøre butikk ut av dette her, vi må jo kunne dra mennesker inn som kanskje ikke har utdannelser og sånne ting, og kunne få folk opp og gjøre noe sammen, da. Og det er litt det vi driver med podcasten nå. Vi er ikke helt i mål på det å drive butikk, men vi har i hvert fall produktet, og det en start, og vi tenker også mannegruppa Ottar TV. Vi trenger ikke en kanal eller en frekvens å sende på. Det 2018, YouTube mye større enn hva NRK er. Så jeg tenker at vi må bare finne og trekke i de rekte trådene og ha de rette ideene, men vi prøver å komme dit der, da. Det det vi jobber med nå. Hva hovedbudskapet og visjonen? Jeg tenker at uansett hvor ille det for vi hadde et rykte som hvis man googler oss, så ser det helt jævlig ut. Uansett hvor jævlig utgangspunktet så skal det kunne gå an å snu det rundt og til å bli noe positivt, da. Ja, det mener jo jeg. Altså, jeg har jo, hva skal jeg si, opplevd mye opp igjennom tiden i forhold til media og hvordan man blir fremstilt og vinklet. Og mange tror jo på alt de leser, men det er jo alltid mulig å endre det. Ja. Jeg tror jeg da, så vil jo selvfølgelig alltid være noen mennesker som lever i fortiden og som ikke vil at du skal utvikle deg og gå videre, men da er det jo viktig å virkelig vite hva man vil og hvem man og hvor man skal da. Ja, man må ha trua på det, så som jeg kan ikke legge ned mannegruppa på grunn av at naboen ikke liker mannegruppa for han har lest i avisen at vi slemme. Jeg må gjøre det jeg føler riktig i mitt hjerte, og jeg tror at alle de, eller jeg vet at alle de 99,9% av de 65,000 som som i mannegruppa mennesker med gode hjerter. Og det har vi vist også. Vi har samlet inn over 1 million til veiledighet på 1,5 år. Det jo sinnssykt mye, da. Ja, bare på Facebook. Gratulerer. Ja, takk for det. Og bare på Facebook. Vi har hjulpet så mange, men de tingene der kommer sjelden i avisen, men det trenger det egentlig ikke å gjøre heller. For vi vet inne i gruppa hva vi driver med, og da driter vi hva naboen syns på grunn av han leste VG. Så, men dette her jo også et medium vi i nå. Podcast jo ganske viktig medium, og det kommer til å bli større og større og større. Og det derfor vi med denne bølgen her nå, da. Og den tror jeg egentlig ikke kommer til å dale med det første, altså. Men tenker du at dere skal ha kurs og sånne ting, da? Eller, altså... Nei, altså når det gjelder... For mannfolk, hvordan være en real mann? Eller jeg føler vi gjør det litt grann med podcasten også. Altså for at, at det noe av... Ja, for at når du sitter og hører en time, da, så hører du ofte mennesker da, som har hatt det drittøft. Vi har for eksempel hatt Nokas-raner Erling Havnå inne. Han har sonet en hel hev år. Og når han prater, da, så begynner han med... Han har jo hatt det verste utgangspunktet ever. Da, en person som stemplet som en drapsmann. 70 millioner i hjelp. Livet hans burde være ganske svartmart, du skjønner hva jeg mener, og så kommer han, og så han så positiv, og han jobber med boksing, med familiemedlemmer, han er med å arrangere stevner, han coach. Når du prater med han, så bare høres det som han har et skikkelig rikt liv. Og da blir det jo veldig inspirerende, for da viser du at uansett hvor dritt det går, og når du sitter og hører på en sånn person, som egentlig burde hatt et søppeliv, han har et kjemperikt liv, kanskje ikke pengemessig,
sexy, men på alle andre fronter. Men så han sa, det var en veldig fin historie. Jeg kjente det var skikkelig godt å høre. Han føler seg sånn, som han sa, han er veldig, føler seg veldig privilegiert. Mm, og det samme sånn som Shahid Rasool, en, som hvis du leser om han i media, så har han over 100 tiltaler for alt mulig. Han blir jo, har jo blitt stemplet som det verste rasølet, så kommer han hit, og så prater han om alt, om barna sine, mm. om hvordan han snudde om livet sitt, flyttet til Kristiansund, mm. startet kampsportklubb, og har lykkes da, og han har et skikkelig rikt liv, og han har det skikkelig bra. Menneskene rundt den respekterer han, og bare, det er en skikkelig inspirerende historie, og de historiene her, det tror jeg er med å hjelpe mannfolk som er deprimert, og ja. Sånne ting som dette til å innse at vet du hva, uansett hvor kjipt det er at jeg mistet jobben forrige uke eller uansett hvor kjipt det er at kona gikk fra meg og at jeg drikker, så kan det snus da. Mm. Og absolutt, absolutt. Det alle gjestene har til felles er jo det at mange har vært i media for ting, men de har snudd rundt og lykkes da, og det er jo, der er jo du også mm. godt innenfor da, for du har jo du er den med flest titler av alle jeg kjenner. Ja. Nei, seriøst? Ja, alle jeg kjenner, det er ikke kønn engang. Alt fra stripper til skuespiller til PT. Ja, for du har vært skuespiller til, også faktisk. Ja. Ja, jeg har spilt i film og i serie. Tomme Tønner. Tomme Tønner, ja. Hotel Cæsar. Ja, mm. Asfaltevangeliet, var det det? Mm. Ja. Ja, det også, ja. Ja, 2004. Herregud. Hadde jeg nesten glemt. Ja, jeg har gjort litt research. Tomme Tønner, sa det? Ja. Tomme Tønner, ja. Ja, det var politiet. Ja, ikke sant? Stemmer. Men bare... Da satt jeg i Kina og spør, faen, alene eller? Det er det, altså. Men du har gjort så mye nå, hva er planene fremover da? Er det noe nytt du har tenkt å begynne med? Dykking eller noe sånt? Et eller annet? Ja, vet du hva? Kaptein. Akkurat nå så er jeg ikke i en prestasjonsboble, utrolig nok. Så nå er jeg inne i en sånn ta vare på helsen, sosialisere... Fortsett å bygge det du har startet på. Ja, egentlig. Så ikke noe prestasjon utover det. Hovedoppgaven min nå er jo å være leder, coach og mentor for de coachene jeg leder, og også holde foredrag og lede treningsreiser og inspirere våre LA Lifestylers og andre mennesker til å bli glad og sunne. Mm. Det er det som er hovedfokuset. Ja. Og så trener jeg selv for å føle meg vel. Ja. Ja. Ikke sant? Jeg var litt inne i stad, vi nevnte ordet skilsmisse, bare så vidt det var, for at media er veldig opptatt av dine forhold, ja, merkelig nok. Ja, herregud, jeg skjønner ikke hvorfor det er så interessant. Nei, det er liksom hver gang du har hatt et nytt forhold eller et brudd, så er det første sidestoff. Men når vi er inne på det... Er det fordi at jeg har hatt så tragisk kjærlighetsliv, tror du? Fordi jeg liksom... Jeg tror bare at du er en av de menneskene som nordmenn liker å høre om hvordan det går med, rett og slett. Tror du det? Jeg tror du er liksom hele Norges Lena Alexandra. Det er så tragisk, men det er vel det at det er media som leser om forholdene dine. Ja, så er det jo det da, at man må jo skyte mange nok ganger for å score liksom, til slutt. Ja. Man må jo prøvekjøre noen biler før man kjøper. Ja, sant. Ja. Det hender jo bilen går i skrykker også. Ja, det hender jo det også. Altså, jeg mener, herregud. Og så er det litt sånn det jeg har tenkt om noen ganger da, for jeg fikk jo smelt opp den der forsiden med fire forskjellige, og alle disse brudene mine, så det hørtes jo som jeg bare svinger meg på det her. Der, men hva skal jeg si, jeg tror ikke jeg er så veldig annerledes enn alle andre, men når de smeller det opp sånn, så ser det jo kanskje litt verre ut enn det egentlig er da. Og så tenker jeg at sånn som mange har jo vært sammen i XYZ-år, som bare, da har vi vært gift i 30 år, stiller de på Facebook, ikke sant? Og så vet man jo at vedkommende har vært utro hundrevis av ganger. Jeg har i hvert fall ikke vært utro, jeg har jo sagt ifra liksom, nå er det slutt, og så svinger vi oss på hver vår kant, så blir vi sammen igjen, og så... Det var i hvert fall vært ærlig da, men burde sikkert holdt fasaden og latet som vi var sammen i 7 år da. Det er jo det mange gjorde i gamle dager, tror jeg. Eller, også før så bare skiltes ikke folk. Det, jeg tror det var bare masse ulykkelig forhold. Mm. Så, ja. Altså for nå så får man jo egentlig, altså det er ikke så lett å møte dama i kassa på Rema for eksempel da. Nå er det kanskje Tinder eller Instagram eller sånne ting som det da. Ok. Sånn, i hvert fall... For min del ikke. Så er det sånn altså, det kanskje det er derfor du ikke har treffet dama. Sjekking er jo veldig gøy da. Ja, det er det jo for all del. Og man kan jo sjekke hvor som helst. Det er jo det som er så gøy. Nå har det blitt så mange plattformer. Ja, men jeg føler det er jo overalt. Men det som er vanskelig er jo liksom å finne den der the one, ikke sant? Sånn at hva skal jeg si? Og det er jo derfor man må bytte off. Hvis det ikke føles riktig, så er det jo ikke noe vits. Det er ikke tid på det. Nei. Da er det jo bare å gå videre. Men det er det jo kanskje litt sånn forskjellen på meg og mange andre da. Noen føler at de må tviholde for å holde fasaden og være A4. Jeg er mer sånn,
if I'm not happy, I'm changing it. Ja, men det lurt. Ja. Men, bare, men changing it, det bare et par kranglinger, og så, nei, vet du, det der fungerer ikke. Nei. Ja, det. Eller går det an å kanskje tenke at, faen, jeg krangler et par ganger, men kanskje forholdet blir bedre akkurat nå, av den lille krangeren vi hadde, for da var vi litt uenige. Det lov å være uenig. Ja, det det. Trenger ikke å bytte ut fordi at man ble uenig. Nei, absolutt Nei. Ikke. Det viktig å ha ærlighet, tillit, kjærlighet og respekt i bunnen, føler jeg. Og så tror jeg at det viktig at man bestevenner, partnere, elskere, kjærester, at man har en felles visjon og verdier, vet hvor man skal da, at man kan se en fremtid sammen, hvis ikke er det ikke noe poeng. Det viktig å, liksom, å være et team som jobber mot en ting, nesten som en bedrift. Og, jeg synes det. Ja, og det. Du må rett og slett se på det litt som business. Ja, det høres fælt ut, men det faktisk sant. Det. Og hvis du funker på så mange områder som du må gjøre i en bedrift. Man må jo utfylle hverandre. Ja, da vet man at ok, dette her riktig liksom. Ja, altså det skal gjøre livet ditt bedre. Ja, og det noen ganger du, la oss si at det sånn som i mitt forhold nå da, jeg har vært i mange skikkelig destruktive forhold før, hvor jeg bare følt meg skikkelig dritt. Jeg har følt meg som en drittsekk, og hun har sikkert følt seg som en drittsekk, og begge har bare fått det verste ut av hverandre. Det er ikke noe poeng. Men sånn som nå, så er det krangler hvor vi har, hvor vi bare har det rett og slett mye bedre, rett etter at vi kranglet. Ja, da får man jo make-up-sex da. Katta, ja, ja, ikke, også ikke bare det også, selvfølgelig det, men, og, men at den katta er litt liksom ut av sekken, og, ah, nå har jeg endelig fått pratet ut om... Ja, det er mye bedre å ta det med en gang. Ja, ja. Altså, ikke være så konfliktsky, og så litt feie ting under teppet. Altså, vær ærlig, vær rett frem, få det unna, liksom. Altså, ja. Det er jo ingen som har tjent på å gå med sånn surmuling, og sånn der passive-aggressive, og push and pull, og det er jo så mye rart. Mm. Da må jeg ha den der me-time. Ja. Jeg drar den. Jeg du bare, drar me-time, ja. Drar og altså, me-time. Du bare tar ikke konfrontasjonen. Jo, jeg, du er litt sånn konfliktsky, og så bare går det. Ja, nei, jeg tar den etterpå. Ja, det jeg trenger man jo. Ned. Jeg tar den etterpå. Jeg må bare akkurat der og der, hvis det en lang gnissing eller sånt, så er det bare sånn, vet du hva, jeg er bare, sorry, synes at jeg er verdens idiot akkurat nå, men gi meg i hvert fall 5-10-20 minutter, kanskje en halvtime, tre timer, jeg kommer tilbake. Ja. Jeg tror det er lurt. Vi møter oss etterpå, gjør det du skal, så gjør jeg det, så møter oss etterpå, så prater vi ut om det. Jeg tror det er lurt. Hvis man er hissig, spesielt, så er det veldig lurt, altså ikke det blir sånn ropekrangel, det er ikke noe verre med noe, en jævla ropekrangel, liksom. Har du mye temperament, eller sånn? Nei. Skriker du høyt, så? Nei. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg er ikke der. Nei, du gjør ikke det. Jeg er mer den der... Du blir stille, du, sikkert. Ja, jeg blir liksom stille. Og det er provoserende. Jeg sier bare vi snakkes etterpå hjemme bare, ja. Og så kan den andre tenke, så vet jeg at den andre tenker, vi faen, jeg kunne ikke bare sagt med en gang så kan jeg tenke, så tenker jeg så selv, det går over en, det blir myk over en halvtimmes time. Ja, så kan jeg blir myk som bare det, og så begynner jeg å angre, og så begynner jeg å tenke på slemme ting jeg sa, og så, Å nei, men ofte så rekker hun å si unnskyld før meg, og det, ja, men det er skikkelig nedtur. Ja, men da er sikkert hun sitter på samme. Men det er jo så fint når menn tør å si unnskyld da. Ja, men, altså, og også når menn tør å si sånn, å, jeg savner deg, kjære. Det er koselig. Ja, det må man si, føler jeg. Ja, det er viktig. Det er så fint, som jeg sa i sted, det er liksom så kult når menn er skikkelig menn da, har skikkelig baller, menn kan være sånn soft. Den fine kontrasten, det er bare, det er helt perfekt da. Jeg tror menn i sånn 2018 er ganske flinke til å liksom si at man savner kona og hjerter og, for jeg tror sosiale medier er med å gjøre det litt lettere da. Jeg tror liksom at mannfolk på 50-60-tallet var hakket hardere når de jobbet i oljebransjen og det var Hvor gamle er de nå? Skal vi se sånn 40-60? De er ikke helt med, men de under det med hjertet. Nei, jeg tenker sånn at den internettgenerasjonen da, vi som bor med mobiler og sånn, vi er nok hakket flinkere til å fortelle hva vi føler, for det er litt lettere å gjøre med en tekst enn det er å ringe foran alle gutta på guttetur og hei, liksom, det blir bare så kleint. Men når du kan skrive, men det er så fint med mannfolk som tør å vise kjærlighet overfor alle andre da. Ja, jeg føler tenk hvor spesiell man føler seg da. Ja, men jeg tror det har blitt ganske vanlig, jeg håper det. Ja, det gjør det. Altså, du er flink på å vise kjærlighet overfor din fru. Ja, i hvert fall på tekstmeldinger og sånt. Jeg er kanskje litt dårligere. Men si det til henne da, ja, vi er jo smelter oss med softies, ikke sant? Jeg tror ikke vi er de dårligste på det i mitt hus. Altså, vi er flinke til å gi hverandre komplimenter og sånt. Og det er litt så viktig. Det er jo som å vanne blomster. Man må vanne blomster. Jeg må begynne å gi litt komplimenter og sånn når jeg er ute og går. Og sånn jeg tror jeg når jeg kasser på rena. Ja, men da får du jo garantert draget. Altså, gjør du det lenge nok, så... Ja, men du må være, nei, forsiktig nå snakker ikke jeg om den ansatte på Rema, men altså, generelt hvis jeg ser en fin kunde, så, heller så tenker jeg liksom, faen, skal jeg gå en runde rundt der
til meg selv på henne liksom. Jeg tror du må være smart jeg, altså, det var, fan, skal jeg si noe, skal jeg ikke, nei bare gå forbi drittet. Men det er mange ganger jeg har tenkt det, faen for snakket jeg ikke med hundamene der. Yes. Nei, men der, sånn har jeg aldri spille tenkt. Spille kortet riktig, tror jeg. Ja, men jeg vet liksom ikke helt hva. Ja, men hva har du egentlig å tape der? Ja, det tenker jeg. Ja, ikke sant? Men, altså, herregud, du lever av, ja. Eller altså, du banker men, folk og det ja, liksom. Vet du, men, ja, det verste du kan få liksom bare hei. Eller, du, altså, jeg trodde det, jeg helt lost. Jeg trodde det var litt mer sånn at liksom, skyt meg mange noen ganger, så skårer man til slutt. Jeg trodde det var litt sånn mannegreier. Ja, noen menn, men det de som ødelegger for alle sånne rykte da. Ja, de okay. som går på byen og så prøver seg. Så dere er ikke sånn, nei. Jeg tror ikke de fleste mannfolk er sånn, men det de tre stykkene på byen. Det var ikke meningen å være generaliserende. Det er alltid noen på byen som er superdrita, som prøver seg på den ene, på den andre, på den tredje, på den fjerde. Helt han kanskje får snøre i bånd, ja, for det en eller annen jente som har drikket for mye, så da bare, yes, da får han det til. Og da gjør han jo det neste gang også, for det funket jo. Det funket jo. Skjønner du hva jeg mener? Nei, jeg synes det blir for dumt. Jeg synes det er ekkelt. Altså, den dame må jo bli jævlig irritert når det er liksom syvende karen drita som går og spør om skal vi ta en røyk sammen liksom. Sånn sjekkereplikk og sånn, jeg er oppdratt til å bare ikke gjøre det da. Det er så lavt, synker ikke jeg går. Men hvordan, eller var det damen liksom sjekket opp deg da? Eller? Ja, hun tror jeg det faktisk var det på altså. Men, tror du det? Ja, det var det. Det var det. Så hun bare kom her, ja, hun bestemte, min. Jeg kom jo rett fra et jævla dårlig forhold, så jeg hadde bestemt meg for my at jeg skulle... My bitch. Ja, det var faktisk, det er veldig, veldig sant. Pussy whipped. Har du snakket med? Nei, ja, men det var litt sånn, hun bare bestemte at... Eller, vi møtte hverandre en gang, tror jeg. Ja. Og så bare, jeg var sånn usikker på om jeg... For at jeg hadde akkurat vært i et forhold som var jævla dårlig, jeg tenkte at nå trenger jeg masse tid for meg selv. For at jeg har pust ut, og jeg trenger å være masse... Jeg bare følte meg skikkelig crap. Og hun bare, nei, det skal du ikke. Vi skal bare, nei, du møter meg. Hun bare var fast bestemt på at det skulle bli oss da. Og så tok det litt tid før liksom, at jeg fikk masse følelser. Og så gikk det litt tid. Så bare ble jeg veldig charmert at noen prøvde så hardt. At jeg følte meg så spesiell og, ja, følte deg trygg da. Ja, og følte at hun virkelig ville ha meg og ingen andre liksom. Det er litt digg følelse da. At det liksom ikke bare var på grunn av at jeg var tilfeldig single der og da, men at det var meg hun følte skulle. Følte seg begjært. Ja. Da, og vi bor jo i en liten by hvor alle vet hvem alle er, og da er det liksom ekstra spesielt når du ser deg ut noen, og det funker liksom. Så nå, 5 år senere, så har vi jo hus og bil og båt, holdt jeg på å si. Ikke båt da. Nei. Ikke hund og båt, men... Bil og klokke i hvert fall. Barn og klokke. Klokke er jo sånn jævla ego-ting da, men... ja, herregud, ikke sant? Det ble vel en diamantring også, vel? Nei, det har ikke blitt det enda, men det blir... Det, ja, da er det kanskje på tide. Det ble noen solbriller til du da. Put a ring on it. Nei! Du, seriøst, hvor mye kostet klokka det? Nei, det skal vi ikke gå inn på her og nå, men... Jeg skal ikke si, jeg har ikke kjøpt ett smykke til noen år siden. Nei, ja, men jeg tør nei, ikke å kjøpe smykke. Tidene har endret seg litt, liksom. Jeg synes de smykkene der er... hvis jeg hadde kjøpt smykke eller en ring til en dame til 40, 50, 100 000, og så ser jeg plutselig det er slutt med en dame, så går det sammen med en annen kar med en ring på seg, så tenker jeg at det er jævlig bortkastet penger, da. Da er jeg glad jeg dro på en ferie i stedet. Men er det liksom, fordi jeg vet ikke om dere har sett den der greia hvor det er sånn revesaks med sånn diamant oppi. Nei. Så det er liksom, hvis du først bruker så mye penger på en ring, da eier du henne på en måte, ikke sant? Ja, det er sant da. Det er noen kanskje som tror det. Eie, at liksom, ja, men det er jo noen som virker som meg, sånn at hvis du kjøper en dyr ring, da eier jeg henne liksom. Nei, jeg vil ikke eie noe annet menneske. Jeg har hatt noen forhold før vi har følt at jeg eide noen, og så har jeg følt at hvis noen har tatt på den dama eller et eller annet, så har jeg følt at akkurat som noen har pelt på en eiendel som er min, og det er en jævla ekkel følelse å føle at du eier noen. Du skal jo føle at det mennesket er fri og vil være sammen med deg. Ikke at du eier det mennesket liksom. Men du kunne liksom liksom kjøpe Rolex til 100 000, men du kunne ikke kjøpe en diamantring til fruen liksom. Den koster 300 000, så det er litt annerledes. Ja, men du kjøper en Rolex til 300 000 til deg selv, da kunne du kjøpe en diamantring til 40 000 til 60 000 liksom. Nei, det kan jeg ikke. Det er så skummelt med smykker. Kjøpe en kjempeferie med et ordentlig minne som vi har, i stedet for det vi skal ha det. Ja, sånn, se at du plutselig... skada ringen din eller
fingeren din ble spist av en haj på Mauritius. Forsikrer du det? På den jævla hajen, for du må okay. jo forsikre ringen, Aron. Ja, man må jo forsikre ringen. Ja, jeg ser den, men jeg har bare ikke, jeg har ikke kommet dit i livet. Så det er ikke noe investering med andre ord, det er mer investering med en Rolex til 300 000 til deg selv. Ja, den går jo opp i pris. Det er fordi at jeg har ikke sett Jeg har ikke hatt en dame hvor jeg har følt at det har vært bare å investere i. Helt riktig. Ja. Nei, men det helt forstår riktig. Jeg. Ja. Mm. Ja, jeg ser det. Men det er litt skummelt å kjøpe smykker også, for det, hvis du, la oss si at du putter 50 000 i et smykke da, og så synes du det egentlig er dritstykt. Mm. Og det er veldig vanskelig å vite da, for når du gir noen en ting, så er det... Det er derfor man må sjekke det på forhånd, hvis man har en sånn dame som er bevisst og vet hva hun vil ha. Jeg hadde ikke tørt å kjøpe... Jeg kjøpte en veske en gang til en ex av meg for mange år siden, ja. Og da kom jeg hjem og liksom, hei, her er du gave liksom. Men Hermes veske til 50 lapper? Ikke, nei, den, det var det en dyr veske, men, men den var stygg. Og jeg ble ledd av, hun satt med alle venninnene sine, og de, alle fikk lattekrampe, og de lo, og de lo, og de lo, og jeg bare følte meg så dum, jeg tenkte bare, ja, det skal jeg aldri gjøre igjen. Var den dyr, eller? Nei, den var ikke dyr, men den var dyr nok på den tida, jeg var ikke gamle gutten, og husker jeg hadde vært på tur med jobben, og liksom brukte mye av de jeg hadde av penger på den veska. Så det, og den gikk sikkert i søpla etterpå, for at det, jeg husker jeg bare tenkte, det var siste gang. Men da er det nesten bedre å si det, liksom, tenker jeg, altså, hvis man ikke har så mye midler eller sånn, for at da slipper liksom... Jeg tror ikke det var egentlig bare at modellen var forferdelig stygg, på grunn av veldig vanskelig å vite akkurat hva som var inne. Ja, da må du nesten se hva de søker på Instagram, og da kan du klare å finne liksom, det er den veska vi vil ha. Altså, der oppe den, da kjøper man ting og sånn igjen. Altså, jeg er ikke på den graden helt. Jeg er på tenk hvis du var sammen med en som var sånn som likte ting, da. Ja, da skal jeg elske henne veldig høyt hvis jeg skal kjøpe noen sånne ting. Men som sagt, jeg... Men så er det jo det da, man bør liksom ha de samme verdiene da. Ja. Eller like... Det er jo ikke alle som bryr seg så mye om det. Så som for min del, så går, hvis jeg skal slå på stortromma og spandere et eller annet massivt, så er det ofte en tur i stedet for. Ja, det er mange som er på det. Jeg kjøper heller en tur, men hvis det er en dame som jeg tenker akkurat at vi skal være sammen resten av livet, så da har ikke jeg noe problem med å gå og kjøpe et hus som vi kan bo i. Nei. Skjønner du? Det er heller det enn å kjøpe en diamantring til 50-100 000. Ja. Da kan du kjøpe en biltra. Det er sånn jeg tenker. Kjøper heller en familiebil som alle kan kjøre, så slipper du å tenke mer praktisk, på det. Praktisk, da. Ja. Men det er ikke like romantisk, da. Nei, det er liksom litt forskjellsspørsmål som kjærlighetsspråk man har, da. Ja, det er akkurat det. Så man må jo ta det igjen på kjøkkenet, da, hvis man ikke klarer å få hostet den ringen. Det forklarer kanskje litt hvorfor jeg har kjøkkentjeneste. Jævlig god på kjøkken og andre ting. Ja, hvordan er det med kjærlighetslivet ditt, Helene? Nei, det går jo helt strålende, det. Du har jo funnet kjærligheten på internett, har du ikke det? Ja. Synes vi så dette her nå? Ja. Vi kikket på det i går og foregårs. Det er bare å nyte hver dag som det er den siste, har jeg funnet ut. At det liksom, ja, det er litt sånn, jeg vet ikke. Det funker liksom ikke hvis ikke man går all in. Nei, man må det. Ja. Hvis ikke, så blir det bare tull. Ja, det hvis den ene går all in, og den andre ikke går all in. Nei, da funker det ikke. Da føler den ene seg jævla kjip, og så blir det bare sur. Så hvis begge går all in, da er jo en fantastisk... De første 5-6 månedene, da er jo helt fyrverkeri. Da er det action. Ja, så du sier at det blir byttes ut etter 5-6 måneder. Da er jo fyrverkeri konstant, da. Uffa meg. Nyttårsaften to ganger. Nå ble jeg deprimert. Er det flammer etter 5-6 måneder, så er det håp, mener du? Ja, men seriøst, det kan holde mye lenger enn det. Ja, det holder mye lenger enn det. Det er jo det å dyrke det og gjøre... Man må jo på en måte... Man må jo sette av tid til å gjøre sånne ting, og det er jo det... Sånne ting? Ja, altså, også, man må være kjæreste. Altså, alle har tid til liksom, et sexliv, men jeg tenker på å være kjærester. Bam! Å være kjærester er jævla viktig, da. Så, ja, hva går det ut på? For min del så er det i hvert fall å ta en sydentur uten barn i året, i hvert fall. Ok. Og så kanskje noen weekendturer og sånt. Og bare kvalitetstid med partner. Ja, være kjærester og ikke bare være mamma og pappa, for det er det mange forhold skjærer seg, at man bare ser mammarollen, bare ser papparollen. Så det blir ikke noe satisfaction.
Nei, da blir det jo bare at man tenker på hun dama med husmorklærne og kjefting og smelling, mens når du er liksom ute og ser hverandre litt pynta og går ut og finner på ting og sånn, det er viktig å ikke glemme, ikke sant? Ja. Da holder det ofte flere år, men selvfølgelig, det må jo være kompatible med hverandre da, som mennesker. Mm. Ja, hun var sammen sist, hun var sammen i 5 år, men vi gikk opp av hverandre igjen da, sånn på slutten, ja. Og der ble det litt mye. Må finne rutiner. Og så før der så ble jeg sammen, eller gifta meg med en brasilianer. Det husker jeg, ja. Og da, da kjøpte du diamantring. Nei, det gjorde jeg heller ikke, faktisk. Oi, du klarte. Nei, hun klarte å styre unna der. Langt unna noen diamantringer. Nei, det var ikke sånn kjempebra dame. Men det davet sånn etter 5 år hos meg. Men det er fordi 5 år er jo ganske lenge det. Det er ganske lenge det, ja. Ja, det er kanskje det. Men ja. Det er bra rekord det da. De fleste, i vår alder sitter jo igjen med barn og sånne ting nå. Jeg har fortsatt ikke noen barn, det har jeg ikke. Nei, har du lyst på barn da? Ja, jeg sier ikke nei til det. Jeg er ikke i veien for det. Men hvor gammel har du blitt nå? Nå er jeg 37. Ja, han blir 38 altså. Mange muligheter der. Kysj. Men det blir jo ikke jeg. Nei, jeg tror ikke det. Men det er jo fortsatt mange muligheter der da. Absolutt. Løpet er jo ikke kjørt for din del. Nei, det er ikke. Jeg er heldig av hun jeg var sammen med. Hun hadde jo en datter fra før. Og faren har flyttet til Iran for mange år siden. Ja. Så jeg har jo fungert som bonuspappaen til den ungen etter at mor har fått sånn ny type og sånne ting. Ja. Så jeg har jo egentlig hatt barn, eller har barn, men det er ikke min. På en måte da, så det er kjempekoselig det også. Men, kan låne mine hvis det blir trist da. Ja, jeg har hørt at det er så jævlig mye bråk med gutter. Det er 3 gutter hos meg, så det er mye bråk, men du har jo kampsportgreiene der, så det er bare å sende dem ut dit. Og... Det er helt enig. Men da har jo hun der, Elena, som er 13 år, og hun er helt råd til å bokse da. Pluss at du driver og kverler gutta på skolen hvis jeg sier at hun skal bare gjøre sånn og sånn, så kverler dem ut hvis den prøver seg på. Så hun er helt råd på selvforsvar, den lille jenta der sånn. Det er helt rått. Hun du er bonuspappa for? Ja, helt riktig. Så kult. Så det, og hvor gamle er dine? Nei, jeg har 3, 1 bonus, og så er jeg 2 som er mine da. Bonusen er 9, og nei, nå tuller jeg, bonusen er 10, og mine er 11 og 13. Ja. Det er bare gutter? Bare gutter. Og så er det 1 jente i familien hos deg? Det er bare Tine som er min samboer. Men det er jo jeg som er kvinnen i huset da, når det jeg har sagt, egentlig. Men ellers så kanskje vi egentlig er alle litt maskuline, kanskje. Jeg tror altså, alle har både maskuline og feminine sider i seg, og så gjelder det å finne en som matcher, sånn at man kan ha mest mulig balanse. Vi har en bra fordeling på ting. Nå i det siste så har vel hun tatt mye hjemme, altså, jeg må si det, men... Jeg prøver jo så godt jeg kan når jeg er hjemme, og så styrer skuta, og hun er ikke låst hjemme på noen måte. Hvis hun har lyst til å dra ut og ta en 2 dager på fylla for å koble litt, så er det go ahead, jeg tar unga, jeg skal fikse glassbrustre på morgenen når hun holder på døra. Det er så vondt i huet. Ja, så det er... Jeg er glad jeg slipper det livet der, ass. Jeg drikker ikke alkohol. Det er jo, nei, fungerer det jo ikke det hele. Nei, det er ikke så ofte jeg gjør heller. Nei. Jeg har tatt en øl i varmen nå de siste 3 ukene. Det har jeg tatt, men... Tok et par med Alex, du? Ja, jeg tok et par øl med Alex, men... Ja. Det er ikke, jeg gir meg ingenting å sitte ikke og drikke meg drit. Altså, ikke meg heller. Da må det være veldig bra selskap av mennesker rundt meg. Da, hvis det er sånn at det er noen da, jeg ikke har sett... Selv da trenger jeg det ikke, for da blir jeg ruset av den hyggelige intellektuelle samtalen man har. På en måte, altså. Sammenkomsten. Ja, jeg har blitt mindre og mindre full jo eldre jeg blir, egentlig. Det blir skummelt når jeg blir 70 år, for da har jeg vel sluttet å drikke helt. Ja, så det er jo mange som avkobler med... alkohol da, og som kanskje drar det på litt for mye. Det er jo ikke bra det heller. Nei, altså jeg skulle ta en skikkelig utblåsning, så bare sier, skal vi stikke til Amsterdam? Ja, stikker til Amsterdam. Ja, greit. Så var jeg jo 2 til. Og så skulle vi drikke, jeg fant ikke drikke på mange år igjen. Så begynte å drikke, så var det 1 mojito, og det smakte jo godt det, ikke sant? Ja, bringebær mojito, det er jo min favoritt da. Det har jeg ikke sagt. Tar jeg et par sånne passetips, ja. Da trenger jeg ikke å drikke på et par år. Jeg merket jo ikke alkoholsmakene det helt tatt, ikke sant? Jeg tenkte jo ikke noe særlig over det. Og så etter 3 timer siden, så begynte jeg å føle meg litt sånn svimmer da. Så det er 3 shots her da. Så bare, ok, ta 1 shot da, så reiser jeg opp, så stikker vi. Tok jeg 1 shot, og så begynte alt annet å funke, og jeg kunne ikke hele natta, så jeg måtte gjemme meg, jeg måtte stikke ut på dass, jeg spøy, jeg gikk ut i korridoren, skulle få tak i et eller annet å spise, så bare, jeg mener, jeg måtte løfte opp sånne søppelbøtter, måtte spy i gangen på hotell og sånt, jeg tåler ikke alkohol, hadde jeg lært deg det.
Jeg skal ikke mer drikke mer enn to drinker, nei, for det holder. Nei, to enheter. Ja, to enheter holder. Det, altså, det holder for meg. Altså, ja. Det, jeg blir dritings mer enn det, liksom. Men jeg sikkert drikker i tre timer, du merker ikke alkoholsmaken, og det såpass hyggelig, og plutselig reiser deg opp, og du går rett i bakken. Jeg liker å ta en øl innimellom, sånn hvis, det er, hvis jeg er på ferie og sånn, så tar jeg en til maten, liksom. Ja, men kosen, synes jeg. Ja, men jeg er ikke veldig glad i å bli skikkelig drita. Det er gøy en gang i året, og det, den har jeg en gang i året, liksom. Mm. Men noe mer enn det trenger jeg ikke, liksom. Nei, for meg så ødler det helt, jeg ødler en hel uke. Jeg var ikke menneske før flere dager etter jeg kom hjem, liksom. Nei. Var, når er sist du var skikkelig drita, Lena Alexandra? Oi. Husker du det? Ja, det tror jeg kanskje jeg var 14, liksom. Det er så lenge. Ja, du har aldri vært noe skikkelig rølpe. Nei, men altså, jeg ble jo gruppevoldtatt første gangen jeg var skikkelig drita, ikke sant? Så det blir jo ikke til at du liksom... Nei, da blir jo ikke det noen gode forbindelser der. Jeg liker å ha kontroll, da. Ja, liksom, det er det beste. Ja. Altså, men når du begynner å føle at du mister kontrollen når du drikker, da må du bare kutte ut litt drikke. Litt sånn tipsy under en bedre middag i godt selskap er hyggelig. Ja. Ja. Men man trenger ikke å ta helt av. Jeg er litt sånn... jeg er jo ekstrem på mange måter, men kalkulert risiko er veldig fint, altså. Ja, jeg er helt enig i deg. Ja. Men ja, nå har vi nesten holdt på i to timer her nå, faktisk. Ja. Oi, shit. Ja, ja, men det er bare bra, det at det har flytet så bra. Vi har jo hatt det jævla gøy her, da. Ja. Absolutt. Herregud, vi har jo bare holdt på. Nye temaer har dukket opp. Det har vært veldig interessant, da. Ja, takk, det samme. Synes jeg. Men før vi gir oss, jeg vet ikke hvor mange av sluttene på podcastene du har fått med deg. Det er nesten ingen som har fått med seg inntrykket, men vi pleier på hver slutt. Nå blir du jævlig nervøs. På hver slutt så har vi en sånn liten greie hvor vi bare teller ned 4, 3, 2, 1. Ja, og så må du slå deg i huet sånn mange ganger. Det må du gjøre. Men vi teller ned 4, 3, 2, 1, og så roper bare alle Ottar i kor, og så slutter podcasten. Dette her blir, jeg vet ikke helt nummeret på denne episoden, jeg tror det kanskje er nummer 20. Jeg tror det her er jubileum. Jo, det er faktisk, det her er jubileum. Det er 20. podcasten. Så dette er 20. Ottar-ropet, faktisk. Ja. Så det er det vi prøver å gjøre nå er å lage litt sånn prestasjons... Ja. Skal vi ha trommevirvel på den? Du har jo vinnet så mye at du må jo vinne denne. Nei, da, men da prøver vi. Vi kan jo bare ta mikkene litt unna så ikke vi sprenger. Gud, så varmt det er. Ja, det er dritvarmt. Yes, da teller vi ned. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa.